Ja, jeg ble knulla i og barbert på huet og sitter sånn, alle sitter og ler av meg på internett. Men jeg har en mild da, men å, ah, herregud. Hva faen det er bedre enn å bare sitte der og hate seg selv og bare, faen, igjen liksom. Og så bare, ja. Og så får du en endelig hopp. Nei, det er, og så sånn bare går ned. Når du begynner å stresse eller et eller annet sånt, så bare men tror du det er sånn der? Fordi de knurrer ikke fordi de ikke får den opp? Eller er det bare at det blir... Jeg har hatt liksom perioder sånn der kanskje kanskje to ganger på rad hvor, sånn der, hvor jeg begynte å stresse med det. For ja. Forrige gang så bare gikk ned av en eller annen grunn. Var dårlig humør eller ja, ja, en eller annen sånn dårlig uke. Altså, det har skjedd liksom. Så jeg vet jo hvordan det er. Og sånn da, hvis hun da sier noe, da klikker det helt i mikro. Hold kjeft, altså, bare... Ikke bry deg om masse, bare ta det rolig liksom. Det kommer opp igjen. Det er som aksjemarkedet. Ja, det er bra. Men det er jo det er det jævligste. Det er altså når de begynner å bitche, og de begynner å mase, og de blir usikre står. Fordi du ikke får den opp. Og de, de blir usikre, bare, jeg er ikke digg nok og sånn. Og det er bare sånn, ja, det er ikke sånn det fungerer. Det er bare stress. Men er det testonivå? Nei, det kan bare være dagsform egentlig. Ja, men det kan være en dårlig uke på jobb, eller at du har tatt mye penger, eller at du, liksom, du har blitt grusa i et eller annet. Det er bare andre ting på tankene, liksom. Ja, og så er det bare sånn der, så hadde du kanskje ikke så lyst på sex den dagen, og så gjør du liksom bare fordi det liksom er opplagt, og så funker det ikke, og så føler du deg helt elendig, og så neste gang stresser du da også. Ja, okay. Da har du gjort et par sånne, men du må bare få opp på hesten, opp på jobb. Det er det eneste du gjør. Det er sånn downward spiral. Det blir bare jævligere og jævligere. Og det samme har jeg hørt egentlig om testonivå. Har du slitet med det? For du snakker som om sånn, ja, og ja, har vært der mange ganger. Jeg er 27 år, og det har vært perioder, hvor det er bare sånn, eller ikke lange perioder, men liksom noen ganger så er det sånn, det henger igjen, det er et eller annet, det bare funker ikke, altså. Det er kanskje i kombinasjon med alkohol og sånt, da. Whiskey dick, er det ikke det de kaller det? Ja, men jeg tror alle gutter som i hvert fall har hatt noe sex har vært borte det en eller annen gang, ja, eller flere ganger. Og det er helt, helt første gang i hvert fall, da var det mye nerver og sånn. Det kan jeg jo huske da. Da var det jo vanskelig å få noe. Første gang, hør på han. Ja, første gang. Det skjedde en gang. Men ellers sånn, jeg vet ikke. Få høre første gang. Nei, det var ikke noe sånn syk eller sånn veldig spesiell, unik første gang, tror jeg. Det var jo mer bare det at man har ampet opp i sitt eget huet da. Og så endelig er det game time. Og da slår jo 6 år med opp-amping og forventninger, da slår det inn simultant. Ja. Så da er det mye nerver da. Så jeg tror det er det som... Da blir det jo hva? Nervedikk da, ikke whiskeydikk. Ja, nervedikk er enda verre. Altså, men derfor, jeg husker jeg var så nervøs det første gangen jeg skulle pulle at jeg spøy hele tiden. Hæ? Spøy du egentlig? Jeg spøy hele tiden. Og hele tiden, ja. Så før det er sånn, du skulle knulle da? Ja, så rett før det nærmet seg så ble det så intenst og så hot at jeg bare sånn, jeg gikk bare spøy. Så en av de første tror jeg det var sånn, det er helt, vi er på, ja. Ja, vi er på, ja. Ja, nei, kan vi ta ikke, for å holde generelt da. Ja. Så spying var en del av mitt, jeg synes, sexgame i tenårene i kjølene. Det var helt vilt, og det var sånn der... Det var ikke noe med utseende av det du dro med deg hjem. Det var bare sånn nervøsitet, for det var sånn jeg taklet ikke liksom oppbyggingen, bare helvete, nå skjer det, fy faen. Og så kom det sånn kvalm opp her, så greide jeg så vidt å prate. Jeg må bare på doen til, altså. Det var helt jævlig, og så noen ganger, altså det kunne være sånn 5-6 runder. Da skjønte jeg, det var bra med deg, eller? Da følte dama så digg, liksom. Du river av trusa, bare... Strømme på en gang. Jeg har hatt en bratt erfaringskurve der, altså. Det har vært mye, mye vondt. Hadde det vært en late night podcast her, så skulle jeg komplisert det enda mer med anatomiske utfordringer. Vi har nok alkohol til å holde på ut i kvelden, altså. Faen, det var så varmt her nå. Det er jo ja, det er jævlig varmt. Hvis noen ser det her i fremtiden, husk at det er faen meg 30 grader ute. Nå sitter vi liksom i en sånn gammel Frogner-kåk. Ja, shiny del her da, men det er på Frogner, så koker jo leiligheten på sommeren. Ja, heldigvis er vi første da. Dogget så mye på brillene mine. Ja, det er bedre i første, ja. Er det? Ja, varmen stiger jo. Så i femte, vi har leilighet i femte, det er helt jævlig om sommeren. Så første er mye bedre. Da er det dårlig isolert, ass. Når det liksom... Når det er varmt her også. Ja, men det er veldig høyt under taket, da, så holder det sikkert noe jævlig på varme, eller etter faen, ja. Du blir bare i seg stemningen etter hvert, da. Ja, det blir fort i bare. Det ble det jo forrige... Kjørte du bare i seg, ja? Vi har kjørt bare i seg. Ja, jeg var hjemme hos Pimplosjen i går, ja. Var det det? Ja. Han er baris-legenden. Ja, han er jo helt... Jeg fikk opp en reklame av ham på Insta. Amundsen Sport. Ja, hvor han løp med sånn teipbit foran munnen. Hva synes du? Nesepusting. Det er jo sikkert bra, da. Ja. Jeg har ikke gjort research på det, men jeg ser for meg at... Eller jeg har jo hørt en Joe Rogan-episode hvor han snakket om at han satt innimellom i bastua og bare prøvde å puste med nesa, men det var helt jævlig og sånn. Ja. For kroppen må jo tilvende seg.
Men jo, det tenkte jeg også på. Det blir jo første podcasten på 2-3 år hvor du ikke snakker om nesepusting. Det her? Ja, ja det knakket igjen. Jeg er på 290 episoder, det kanskje to av de uten nesepusting. Nesepusting, du litt sånn, hva skal man si, du alternativ? Eller jeg vet ikke hva slags bås man putter i. Ja, det jo grisealternativ. Ja, det Pibrosen si. Pusser vel ikke tennene sine en gang, liksom? Han pusser tennene med uten tannkrem. Jeg tror han sluttet med tannkrem for lenge siden, da. Oh, yeah. Men det faktisk jævlig mye dritt i tannkrem. Dame blitt veldig sånn ekstremt opptatt av sånne ting som i mat og ting vi putter i kjeften, da. Ja. Putter. Så det så tannkrem røyk, da. Så det i tannkrem det jævlig mye drit. Du putter det her lugubre røret ditt. Så lenge det ikke organisk, så skal det sjekkes. Ja. Skjønner du? Det, så tannkrem, ikke organisk. Der har du sånn der det whitening-greiene og sånt der. Ja. Altså, det mye sånn kreft. Det. Altså, masse. Altså, med... Vi svelger jo ikke tannkrem, så jeg vet jo ikke hvor farlig det Ja, sånn det finnes tannkrem som bare helt kline, som bare jeg skjønner ikke helt hva det til nesten. Hva faen? Så... Det lukter som du ikke bruker tannkrem, men jeg vet ikke, har du noen erfaring? Nei, jeg også... Bruker du ikke tannkrem? Som du ikke pusser i det helt tatt? Jeg synes det tar litt lang tid å pusse denne hver dag. Du pusser ikke denne hver dag? Jeg skal ikke disse. Jeg slutter med dopapir og alt, ja. Har du jeg skal ikke disse deg, jeg er for heavy på det faktisk, jeg må roe meg Men ideen om bidé er jo noe som burde kanskje vekkes til liv igjen nå da sånn, så, I hvert fall sånn var starten av korona var ikke noe dasspapir Tenk de som hadde bidé da, og de slapp opp helt da Det sånn stråle som står opp, ikke det? Det må jo være digg Alt som, ja, ja. Jo eldre jeg blir, jo mer på en måte som har med romperegionen å gjøre, så det jo diggere det Ja, men det alle som har bidé er jo frelst, det jo sånn eget miljø Bidé-gjengen? Ja, bidé. Bidé-miljøet. De elsker bidé, så det sånn... Det jeg tror de gjør det av en grunn. Det må jo være digg. Det sånn som spiler hølet ditt, liksom, etter å ha vært på Jeg tror ikke det så hard stråle, for da blir du gjerne med søl, da. Ja, men jeg hørte... Fordi jeg fikk på... Vi var på sånn her sportsløpe med sportsklubben. Mm-hmm. Og da får man masse forskjellige utfordringer for å liksom få poeng for å kunne vinne mot de andre lagene. Sånn, da. Og da var en av utfordringene å ta tarmskylling. Så jeg gjorde det, da. Og det var jo, altså det føltes jo litt merkelig, for det kom litt sånn kjølig vann inn, og man kjente det i system og litt greier. Men det skal visst nok være jævlig bra, da. Var det digg? Ja, no, eller først var det en sånn der, ja, eller jeg kjente ikke, men du kjenner bare at det bygger seg opp trykk når du har spilt mye vann inn, og så kjenner du at du må bæsje, og da sier du, nå er det trykk, og da åpner det opp. Og så ser du liksom det flyter forrige ukes middag gjennom slangene der. Men noen sa det var jævlig bra, og andre sa at det ikke bra å gjøre det med tarmen. Jeg har hørt det ikke bra i det hele tatt å skylle tarmen. Det blir kvitt tarmkulturer og alt. Du har snakket om masse bakterier. I mening, da. Ja, ja. Det der, altså, alt som liksom går kunstig opp i ræva eller penisrøret. Fan, en nabo nå, han hadde fått noe sånn her, hva heter det, sånn der nyrestein. Ja. Da har du knust nyrestein opp i små steinbiter. Og så det da et rør som satt inn der. Inn i røret? Ja, inn, altså, det sa han ikke Jesus. I så langt historien, så jeg bare sånn, ja, sikkert snittet opp og puttet han i et rør, da. Jeg vet da faen om å fjerne nyrestein, jeg. Ja. Så det røret skal hjelpe steinen, de småsteinene, til å komme ut, da. Så jeg ikke sånn, så kom det sånn klunk, klunk, klunk i do, liksom, når steinene kom ut. Så jeg, sånn, og så sa jeg bare sånn, det røret skal vel ut, da. Ja, ja, de har festet røret med en snor, og den snoren teipet rundt kølla, så etter 5 dager, så skal han da dra snoren, I snoren, og dra røret ut gjennom penisrøret. Ja, det er det flere jævlig. Dager. Det synes jeg er så dager. Jævlig å høre på at det skal opp i... Altså, alt som skal opp i et penisrør er vel kanskje noe av det vondeste? Ja, jeg blir ubekvem, ass. Jeg ser du vrir... Ja, det er noe av det verste jeg kan prøve. Jeg har prøvd å putte Q-tips inn før, bare for lettis. Det funker ikke, da. Det jævlig vondt. Har du det? Ja, har ikke du? Nei, det har jeg ikke, ass. Hvordan... Jeg har ikke klart det, da. Jeg har ikke fått det til. Men jeg måtte bare sjekke om det var mulig. Hvordan kom man frem til at, faen, Q-tips i penisrøret, det må jeg sjekke ut. Ja, hvordan... Når du tar det øret, og så gått om for hull etter hvert. Og du gikk inn i hølene, altså begge hørene, nesa, ja. Munnen, ræva. Nei, men nei, det var sånn, det var ikke helt sånn det funket. Men har du prøvd det? Ja. Det går ikke. Eller jeg fikk det ikke til i det hele tatt. Det var bare møkk vondt. Det var derfor jeg får ekstra sånn... Jeg skjønner jo, jeg studerte jo ikke... Du får ikke inn en dritt. Litt storytime på det da. Har du noe... Var det tapt rett bedre på det liksom? Eller hvordan... Nei, men herregud, man jo gal da. Når man lite barn. Du gjør alt. Barn, ja. Du var lite barn, ja. Ja, eller 10-åring da. Ja. Eller tidlig 20-åring da. Om man sier. Så du har prøvd flere ganger. Ja, da. Tre gangen var jeg vel 25. Jeg skjønner, jeg husker, det var liksom, når du drev og lekte med kuken var liten, så var det sånn der, penisen kan åpne seg, liksom, der kommer det noe greier, liksom.
Nå er vi djupt ut på her, ass. Ja, ja. Vi er på første boks med Hansa Mango. Der det sikkert full av masse dritt. Den er ikke så ille, fordi det er veldig lav kalori, og naturlig tror jeg det er farris, og så er det jo smakstilsetning, da. Og så er det vodka shot. Det ser ikke så gærent ut, altså. Nei, det er jo litt sånn konserveringsgreier, tror jeg, da. Og smakstilsetninger, tror jeg. Jeg skal aldri klage om å få gratis alkohol. Nei. Men du sendte jo over en ganske syk liste, da. Jeg synes den var ganske moderat. Jeg tenkte dere hadde en syk liste. Ja. Jeg skal bare strømlinje. Ja, det vi kanskje må forklare først er jo at vi har med oss Wolfgang B, selveste legenden, OG, podcast host, sommershow, altså jeg vet ikke. Du har, det er jo største navn du finner i podcast-Norge. Ja, mamma elsker langkaren her, og hun sier du må gjøre mer som han, du må gjøre mer sånn og sånn og sånn, og få de samme gjestene og sånn. Yes. Så liksom, vi har egentlig mye å se opp til. Hvor gammel er mora di? Hun er... 52. 52? Du sier det. Faen, hun hadde bursdag nå nettopp. Har du glemt det? Jeg har glemt det. Hun fikk det var 28, så da visste jeg. Det er bare fordi jeg er på liveshow. Eller det er show. Altså, jeg får gjerne svulst. Du kan glemme alt i livet, men mors bursdag, altså, det kan man ikke glemme. Ja, det er bedre å glemme. Og morsdager, kjører blomster over til mor, så har du god samvittighet resten av det. Nei, må du si sånn her morgenlevering til her nå, da. Vi sensurerer det ut hvis jeg tok feil, tenker jeg. Ja. Så mamma hører på podden, ja, det er hyggelig. Det er jævlig mye damer som hører på nå i forhold til før, etter at jeg hadde hun der Marit Kolby. Hun er kostholdsdama. Hun er flink. Mamma elsker Marit Kolby. Det er liksom, det er en gud. Alle vil ha en sånn svigerdatter. Ja, hun er, men hun har veldig mye på sånn der naturlig mat. Og det, jeg har hørt mye på han David Sinclair, hørt man. Han, jeg leser boka hans. Gjør det, ja. Han har vært på Joe Rogan 2 ganger eller noe. Ja. Han er veldig også sånn naturlig og organisk mat og for longevity, da, som for det som hører på her, å leve lenge, liksom. Det er bra at du er i 20-årene, så du tenker, faen, jeg må leve lenge, ass. Faen, nå kommer døden her. Jeg må finne ut, hvordan skal jeg begynne nå å kunne leve lenge? Mm. Ja, for jeg sier... det er lov til å begynne. Jeg kødde med, altså alkoholkonsumet på det kontoret her er blitt så jævlig nå at snitt levetiden her, tenker jeg, er rett under 50. Men med mine, altså, det jeg har lagt til i livsstilen etter jeg har lest den boka, da, som er sånn, utsette selv kroppen for sånn fysiologisk stress, for da blir kroppen litt sterkere, da, til å måtte håndtere livets... utfordringer. Ja, utfordringer. Så det å trene litt, og løpe litt intervaller, og fryse litt, og sånne ting, så det, og fasting, da. Ja. Så lever jeg kanskje til her 55, da. Ja. Det har vært nice. Det er ikke pisset jeg drev jeg holdt på med, sånn der at jeg kommer til å leve liksom til 30 et eller annet, og det, livet er så hardt, og fy faen, jeg er så rå. Det er sånn der, du liksom der, å faen, livet mitt er faen meg drøyt, og strakk liksom 4 ganger i uka, og det var liksom halvliter vodka på byen, liksom, og ble immun, da, mot liksom, og fyller seg, og da, shit, ass, det her kommer til å gå til helvete. Ja. Og det er jo, hvis livet skal gå til helvete, så er det bare å joine militær og bli med en krig, da går livet til helvete, bokstavlig talt. Ja, altså, det er sånn, det her urbane partylivet. Nei, du dør ikke av det. Nei. Men tror du ikke det skreller i året av livet? Jo, kanskje. Jeg vet ikke. Jeg tror man bare er så robust da, i 20-årene. Jeg tror jeg, du tåler egentlig alt som blir kastet på deg. Da burde jeg vært helt elendig forfatning nå. Sånn som jeg holdt på fra 18 til 29. Du er litt sånn party... Du er vel egentlig DJ? Jeg hater å være DJ. Jeg har vært litt DJ, men mest på radio. Så jeg har aldri likt å være DJ på byen eller fester. Da har jeg lyst til å være på festen. Ja. Og så har jeg ikke utløpet, så DJ-ens liksom store motivasjon og drivkraft da, er jo å spille musikk for folk, og få de til å like det, og bare sånn, å faen, jeg er fet, altså. Jeg har den beste musikksmaken. Det er mitt punkt, liksom. Jeg er bare helt rå, liksom. Du lager fest. Jeg er en tastemaker, da. Og jeg er bare sånn, jeg er sjef over festen. Jeg fikk sånn fullstendig utløp for det i radioshowet, da. For da var det liksom mange nok som hørte på, og kunne velge musikken selv. Og da jeg var på fest, så ville jeg bare være på fest. Jeg ville jo liksom gå ut og snakke med damene og gutta, og liksom ikke stå der alene i et hjørne og spille musikk, liksom. Og alle driter jo i musikken når de har satt to øl. Altså, alle driter jo i musikken. Overgangen og... Der var det nye til Calvin Harris. Altså, hvem gir faen? Altså, alle gir faen. Det er veldig sant. Det er veldig sant. Ja. Det var den der... Det her var jo da jeg var liten, liksom. Det var sånn der, du er kåt, jeg har gjort, sånne ting.
Og det lagde jeg en TikTok med samme, jeg sa egentlig det, jeg husker ikke helt hvor jeg hadde det fra, men jeg sa du har kåt, jeg har jåt. Ja, jeg stemmer. Det var sånn dra til Trine Kaks. Ja, ja, ja. Ja. Jeg følte du, da ble jeg starstruck. Ja, jeg følte de videoene der. Så jeg var usikker på, sånn, nå er jeg sånn gammel radiofyr som bare, så måtte du teste vannet, bare se om du tok den da. Nei, det gjorde jeg, men jeg husker ikke hvor den var fra. Det bare poppet opp I hjernen min. Det sykt at jeg kom der fra deg. For det fra introen din, eller noe, ikke det? Jeg lagde ganske mye friske jingler til det ene showet, for det som spriter opp da. Så da var det mye sånn at vi satt egentlig, jeg og sjefen min var fulle, og så bare fant vi på masse jingler. Og han var jinglestemmen for programmet da. Så han bare leste inn alt, og ingenting med forhåndssjekk eller noen ting. Altså det var masse, ganske sånn der pre-me-too, ganske sånn, hvis jeg hadde brukt det nå, så hadde jeg vært en gammel gris, for nå jeg 40, ikke sant? Men da var det frekt og morsomt, da, for når du 20, får du lov til å gjøre alt. Når du 40, så må du virkelig passe deg, da. Pass på hva du ser på og sånn, ikke sant? Du kan ikke bare kikke bort på, liksom, da blir det på, oi faen, jeg et småbarnsfar 40 år, ja. Tyden i håret, kan ikke de kikke på 19-åringen? Kikke på puppa noen, her, sorry. Nei, det sånn, der, og jeg har sluttet med solbriller også, det slir du maks igjen, så det Men det en annen story. Ja, du som har høyt testo-nivå I 40-årene, det Så altså, herregud, det trening og spise biff. Altså, du får jo ikke lyst til å gjøre noe til noe. Altså, det er folk som sliter med sex-driven. Trening. Og biff. Hold deg slank og spis biff 4-5-6 ganger I uka. Altså, What? Kan ikke gå gærent da. Jeg hentet 15 kilo biff på Grefsenkollen I går. Nei. Fy faen, det var fin, altså. Du lever fortsatt det regime der, det gjorde du forrige gang jeg pratet med. Og derfor var jeg hos Pimplotion I går, for han fast sånn, vi splitter. Jeg kjøper inn I et svært parti, og så jeg to kompiser da. En gammel kompis, og så Pimplotion som kjøper en tredjedel hver. Det sånn at han tok med seg 5 kilo I kjøleskapet til Pimplotion I går, så det holder vel noen dager da. Ja. Det gutta, vet du, det ja. Men dere liker biff? Ja, jeg liker biff. Men ja, nei, jeg har ikke sånn at jeg... Han, David Sinclair, veldig på det at du skal leve så mye vegetar som mulig for det rødt kjøtt og sånn. Det øker kolesterol og kreftfremkallende eller noe. Der Mark Colby heldigvis på min side, så det, jeg stoler ikke på det. Det den store krigen, da, det kolesterol, rødt kjøtt, kreftfaren, Hva mener hun, mettet fett og alt det greiene. Altså, de jo ikke enige, men jeg ganske sikker på... Gitt liksom på en måte hvor mye kjøtt vi har spist opp gjennom hele menneskets historie, altså hvor jeg kan si alt du overdriver farlig jeg tror ikke det, de biffmengene jeg spiser ikke overdriver, og de liksom perfekt stekt selvfølgelig, dyre fett min egen liksom stekepanne som jeg har kjøpt som jeg passer akkurat til biff det plass til en biff, og det din biff det pappas det biff, det andre får spise pasta, eller hva faen altså, det er akkurat sånn det men det jeg har fått ungene til å spise biff nå da Vi 6 og 9 år, så jeg ble stolt. Jeg sier bare, pappa, dette var veldig godt. Ja. Hvorfor har jeg ikke spist dette før? Du lærer de opp, liksom. Det helt kongen, men... Carnivore, har du hørt om det, gutten min? Ja, jeg får ungen min på carnivore. Så. Men det salatspising, og det grønt. Altså, jeg tenker på det som en sånn, det veldig fin ting for å ikke beleie mat og tilbehør. Ja. Jeg vil altså, ikke livnære meg på det. Altså, alt det sånn der, skal vi ikke gå en veganisme med. Altså, hvis vi veganer, så blir alle som har kommet ut av veganisme... Hvordan opplevelsen var det, som du får de samme historiene hele tiden. Altså, Hva det? Nei, de bare de blir ut av seg selv, de savner selvfølgelig den maten de har spist, og så de inne på en sånn boble som måtte snakke med andre veganere og vegetarianere, og liksom, det blir veldig strømlinjeformet inn I det miljøet da. Ja. Og så det sånn på en måte på dødeliv at du lever I den veganbobla, og propper I deg den maten, og så det jævlig sånn, du skal bli mett på sånne ting, ja. Og du spiser sinnssykt mye karbohydrater da. Ja. Da blir du en pløset og feit, og du bare sånn får ikke, og så må du ta supplementer. Altså, på stedet for veldig mange vegetarianere jo liksom så pløset og litt sånn der... Ja. Så det, mens, liksom, for de må spise så jævlig mye for å bli mett, da. Og så må du plutselig gå til innkjøp av sånn der liten bil man må ha for å kjøre på folkdaue. Alt går feil, da, liksom. Det noen veganer-based, liksom, men altså, jeg tror ikke de holder så lenge, altså. De fleste kommer tilbake nå. Han der ene, han ultraløperen jeg har hatt flere ganger som gjest hos meg, han Hans Christian Smeser, da. Ja. Han hadde sånn veganer-periode, for dama var veganer. Vi var sammen I 2 år, og så slo han opp. Det første han gjorde var å spise en biff, og fikk livsgnisten tilbake. Nei, det var det. Altså bokstavlig talt, han bare sa, jeg fikk livsgnisten rett tilbake. Altså, det var helt sykt. Ufarlig. Det sykt. Ja, nei, altså, men folk må jo bare gjøre det jeg tror på det. Jeg tror det veldig lurt å prøve ut veganisme. Han jeg ikke veganer, det, altså, men jeg bare tenker sånn... Hvis man nysgjerrig på det, så det verste liksom, at du ikke liker det. Det jo ikke farlig. Ja. Noen mener at det farlig med carnivore. Jeg tror ikke det det, men altså... Jeg synes karbonadedeig, jeg har prøvd takokrydder nå med bønner I en god del måneder, og så spiste jeg det med kjøttdeig nå for noen uker siden. Jeg har spist I tide og utide, men det så jævlig mye diggere.
Altså, kjøttdeig med tacokrydder. Det kan ikke være sunt det du trøkker I deg, Oskar. Ja, det der, har du sett lunsjene hans, for eksempel, eller hva ja, han spiser? Vil jeg vite, alt han gjør for ikke spise kjøtt, det disgusting. Det bønner, cottage cheese, det jordbær, blåbær, cottage cheese jo bra. Det jo ja, men, det fine greier. Men altså, bønner, altså, det jo bare som prompemat, da. Ja, altså, jeg vasker de, da, I sånn... Promper jo likevel, da. Nei, ja, kanskje. Men, vaske bønner, da det ja, nei, vaske, ja. Nei, men jo, du sendte jo over en liste her. Jeg synes den ganske edgy egentlig for hva vi har pleid å prate om egentlig kanskje. Men du har vel du har Det jævlig edgy da. Men, nei, det ikke så jævlig edgy da. Men du har vel vant til den podcasten jeg hadde når jeg var hos deg I, forrige gang jeg var hos deg, det var I fjor november eller noe, var det ikke det? Du har vært her to ganger, jeg husker, jeg har så mange episoder, det ja. Går helt I sur. Ja, det sånn 6-7-8 måneder eller noe, og da, ja. Hadde jeg, da hadde vi den der podcasten med han André Bratteli, ja. Hvor vi, det var jo sånn der, den kunne ikke vokse, fordi da hadde vi blitt cancelet. Han sa så mye sykt I den podcasten om CO2 og stemming, og nei, det var bare en svær cancel-podcast. Den der forrige så, podcasten dere hadde, ja. Den var jo også ganske kanseleringsklar, da. Men han var jo ganske ram I vendingene. Den forrige greia dere hadde. Der kjørte du jævlig på, husker jeg, det riktig. Hva var det? Hva het det forrige podcasten deres? 100 shots øl? Nei, dere hadde jo noe som het sånn podcast før det. Løypeløype? Ja, løypeløype. Ja, det var den med han, ja. Hvem det, ja? Det André André. Det var André Bratteli. Var det han som var den syke? Jeg trodde det var deg. Ja, nei, det var den. Den hørte jeg på. Den hørte ikke jeg på. Han var jo helt løs kanon, da. Han var løs kanon. Det det som jeg mente. Så den kunne aldri vokst. Fordi da du bare... Nei, du gjorde klokt I holdet I lavt. Ja. Lavt under radaren indi. Det bra du hentet deg noe stuerent, sånn som Snorre. Ja, han hentet deg noe skikkelig stuerent. Sånn som meg. Det bra. Men jo, det var det. Det du sendte da... Men jo, skal vi ta og lese opp lista, eller skal vi komme inn på de? Ja, jeg tenkte bare det litt funny å høre, fordi vi har jo aldri vært noe sånn intellektuell, altså hatt noe sånn... Ja, men jeg tror det lett å komme inn på de spørsmålene her. Det intellektuelle punkter? For oss, ja. Ok, men hva... Her det 100 shots øl, og... Hvorfor skal du ikke ta 100 shots øl I dag, da? Fordi jeg 40, liksom? Det rett og slett jeg skal dø, liksom? Vi tok 100 shots øl på tirsdag, og nå det torsdag, og... Det slitet, vet du. Det slitsomt, ass. Det du drikker til du spyr, og du kan ikke gjøre det flere ganger I uka. Ja. Nei, vi har kjøpt så, altså de selseboksene her, det bare, eller du handlet vel, du tømte vel Coop Megan I dag også? Ja, ja. Vi flyttet inn her 1. august, ja. Nå det den 10. 11. I pratende stund så det 11. august. Ja, en og en halv uke har vi holdt til her, og vi har tømt hylla på Coop Mega Frogner for hard selser. Tre ganger. Og da handler vi sånn... Bokstavlig talt, altså det høres ordentlig. Da handler vi en 30-40 bokser. Ja. Og så har vi 100 shots altså, I overgår så har vi 100 shots på 100 minutter Med han Ringnes Ronne, hvis du hørte den der Ja, jeg skulle ja. Ha manageren som gjest På et eller annet tidspunkt, men det skar seg litt Så ja, så han var her men... Ja, så han var her Og vi hadde 100 shots der, det gikk jo jævlig med alkohol Og vi har jo I episodene det går så med alkohol Altså det ikke så mye intellektuelt som tar opp der Når det begynner å gå gærent når du tar 100 shots på 100 minutter? For det, jeg tror jeg har gjort det på et eller annet tidspunkt I livet, men... Shot 60-70 jo la det begynne å bli ganske bad. Etter en time, liksom? Det spørs på dagsformen, men det kan gå gærent på 30, liksom, faktisk. Men hva det så går gærent? At du spyr, eller? Ja, at du spyr, ja. Du spyr, ja. At du spyr, ja. Det høres ikke så mye ut, egentlig. Du har, som regel, så det shot 60-70, men du har caser. Hvor det går gærent på shot 30 ja, altså. Ja, kan du drikke den, eller må du shotte den? For du, det jo... du må shotte en gang I minuttet, så det bygger seg opp skum, da. Ja. Og så... Ja. Ja, du kan ikke drikke. Jeg snakket om det I detalj I podcasten din, husker jeg. Jeg gjorde det. Ja, jeg tror det, faen meg. Fordi da hadde vi hatt første vår challenge. Det var I 2020, var det ikke det? 2021, 2020. Ja, da sendte jeg Oskar på legevakt, da. Da ble vi... Du blir sørpe, og du blir... Altså, og så gjør vi spicer, og så ofte opp challengen med å ta noe vodka-shots og sånn, og da I tillegg. Slått 50-60, så slåss vi med et pizzastykke der. Og da ble jeg dittet inn I vindueskarmen, så jeg splittet øret. Da satte vi på trikken på vei ned til legevakta, dekket I spy, og med en feit balje med spy, og skulle inn på legevakta der. Og blod på øret og nedover. Ja, han måtte sy øret. Altså, hvordan ser det ut nå, da? Nei, det bare lite sånn, en liten... Nei, så ordentlig vikingar, det der. Altså, det ikke noen store saker, men... Ja. Men jeg skulle ha taco-kveld med Victoria, dama rett etterpå, vi gjorde det på dagen. jeg satt I kjøkkenstolen og sovna. Ja.
Det sjukt å gjøre når du står og steker kjøttet så ja. Sitter jeg driting så. Men hvor mange liter øl er det som 100 shots hadde regnet på det? Det 4 liter. 4 liter. 1 time og 40. Og så en 6 pack halvliter, det jo 3. Det 6 øl. Ja, og så pluss 2. Ja, så det 12 halvliter da. Ja, det 8 halvliter. Det jo doable da. Det det mange sier, fordi mange det drukker det gamle dager. Mange undervurderer det. Altså sånn at ja, fordi det tidsaspektet, det det man glemmer da, for du drikker kanskje 12 øl i løpet av 8 timer. Jeg vil si det verken mengde øl eller tidsaspektet som problematisk, det måten du konsumerer det på. Akkurat. Og du må være litt sånn sharp og on point, du skal ta en shot, 4 centiliter. I minuttet, hvert minutt. Og det ikke lov å tjuvstarte, det 10 om gangen. Så du bygger seg det en gang, og da blir det kvalmende som bare rakker. Ok, for jeg har en sånn shotte-greie, for jeg husker jeg sleit så jævlig med tequila og, og styrte øl og sånt, for jeg spøyde det jo. det var yngre, og da, sånn, da lagde jeg en sånn teknikk at jeg shotter alltid inn i munnen, lar det rulle rundt i munnen et par runder, og så svelger jeg henne. Ja. Men det ville kanskje brutt med reglementet her. Ja, så lenge det krysser nøttene, så er det fritt frem. Vi vil høre et svelg. Ja. Ja, men for du hyler det ned, er verre enn å bare sånn. Sånn som jeg gjør nå hvis jeg drikker noe sånn her. Sånn. Og så svelger jeg ned. Da det innenfor. Den innenfor, ok. Da kan du komme opp igjen. Herregud, det bare kjør på. Så lenge det svelget, så lever det sitt eget liv. Da det opp til skjebnen, hva som skjer med deg. Ja, litt vakkert. Det var poetisk. ja. Kan du freeze-frame det med sånn kursiv skrift og lage en sånn Instagram som en sånn solnedgangbilde? Når det svelget, så lever det, ja. ja, det kan henge opp på veggen. Så det opp til skjebnen. Ja. Kan du kanskje starte sånn her quote-kanal? Det har vært fint, sånn her inspirerende quotes som kommer fra kontoret. Fordi nå har jeg fått sånn her avtale hvor jeg får 1 kr per følger vi har på alle plattformer, da. Mm. Så hvis vi starter enda en bruker, så har jeg veldig insentiv til å starte flere kontor nå. Og få flere følgere. Men det der med quote-kanal eller noe, det har vært... Men ta en quote-art på den der, sånn som så Morten Ramm gjør når han finner på en eller annen sånn greie. Så lager han et bilde av det, selger for 10.000 igjen, så det 10 stykker solgt. Du får jo solgt en quote-art-poster med det der på. Det får du jo ut av nettbutikken på... Selger han det? Ja. Han tok jo sånn bilde av det der, sånn der, et sånn der kråkereier oppe i telefonmasta si. Så tok han bilde av det og lagde kunstfotografi av det, sort-hvitt. Han såpass kynisk, ja. Man gav ikke alle pengene da, til noe greier. Ja, det ikke så kynisk. Men det ikke du heller på, og det hadde jeg tenkt å spørre om, fordi du fikk jo, vi sitter i litt lik bås da. Jeg fikk sparken av VGTV. Nei, du fikk ikke sparken. Du fikk sparken av NRK. ok, men altså, det passer historien bedre. Ja, det passer. Du fikk ikke sparken i VG? Nei, jo ikke det da. Var det bare kontrakten gikk ut, eller var det bare lei deg? Nei, vi var litt sånn, det passet ikke helt med rollen, synes jeg, og de var litt enige at det... Ja, vi kunde lage bedre då. Følte du egentlig kunde bruke mig bedre, følte de, og jeg følte at jeg kan lage bedre ting enn å måtte sitte i studio. Da synes jeg det var mye gøyere når man var mer ute i action ting og det skjer mye mer da. Så lage mer rundt det liksom. Men la oss være ærlige her, altså all respekt til sportsklubben, men du ble for stor for sportsklubben. Kan vi bare si det sånn? Nei, ikke for stor, jeg vet ikke. Jo. Ja, du er enig? Ja, jeg ble det. Ja. Nei, det ikke. Ja. Fortsett. Men men altså kommer en serie nå snart da, som blir jævlig bra tror jeg. Hvor de følger oss liksom er litt fly på veggen da, til produksjonen og behind the scenes og for vi har jo den der podcasten her og så har vi jo Sjessen hvor jeg vurderer restauranter og sånn. Ja. Og så lager vi mye annet rør også som de skal være med og filme litt da. Men jo det passet narrativet i spørsmålet mye bedre. At vi begge fikk sparken. Ja. La oss bare si det sånn. Ja, så nå må du tjene egne penger, og da må du selge reklame. Det i hvert fall den mest normale måten å gjøre det på. Ja. Men der har du vært veldig sånn tilbakeholden. Du har ikke vært så kynisk der. Eller mente du på informasjon, eller på nei, liksom å trykke til... Nei, trykke til med reklame da. Ja, det litt sånn der, hvis du det jeg hater selv, vil jeg ikke utsette andre for da. Ok, ja. Det har liksom vært sånn på YouTube. Jeg begynte på YouTube. Ja. Og så la jeg til med en gang jeg kunne vi fikk det sånn jeg var 1000 subscriber. Du kommer og blir sånn terskel. Ja. Du kan adde på YouTube. Jeg kjørte rett ads med en gang. Altså, jeg satt ikke og nølte der. Nei. Så var det sånn der, det verste jeg vet er å få reklame midt i videoen. Ja. Så det har jeg aldri hatt. Jeg har aldri hatt mid-rolls. Det var bare pre og end da? Bare pre. Ja, end ser vel ingen, tror jeg. Men pre-roll. Og det er sånn, på YouTube så føles ikke reklame ut som reklame. Det var min sånn idé, for det var sånn jeg var så vant. Det er bare noe som kommer før videoen. Det liksom alle bare vant til det. Ja, så det føles ikke ut som reklame, sånn som du gjør på en podcast, liksom, for da det sånn, det jævlig irriterende. Ja,
Ja. Skjønner du forskjellen? Jeg skjønner veldig forskjellen. Ja. Men jeg synes også kan gjøres funny på en podcast hvis det sånn, du hører på det, og så bare plutselig hører du han si sånn, jeg har ikke meningen å bytte helt om, men fy faen, det var funny det der, og jeg var nett på fangene på Forte, og da gjorde vi det og det og det. Jo, forresten, tusen takk til fangene på Forte for å sponsre episoden, så det et minutt, liksom, også, så man kan gjøre flett naturlig for det. Ja, ja selvfølgelig, men det bare at på YouTube så det akkurat som vi bare... Vi bare vant med at det noe der. Ja, det sant. For det sånn, fordi jeg har betalt meg utdannet, og det for den beste 59 kroner jeg har brukt noen gang, tror jeg, på. Ja, det hadde ikke på YouTube-reklame. Fy faen, det var digg, men det... Ja, for det jeg tenkte på, du har ikke solgt så mye sånn reklame, liksom, eller tatt imot så mye reklame, sånn, for eksempel fra Imsdal, eller... Det begynte i dag. Det var helt sjukt. Oh. Jeg begynte med annonsen på podcasten i dag, så jeg vet ikke helt hvordan responsen Å, du gjorde det? Ja. Så jeg har en sponsor. Har du hatt innspilling i dag? Nei, dette episode jeg spilte inn tidligere, men ja. altså pre-roll på podcaster og annonser i dag har begynt å gå i dag. Det begynte i dag. Du bare kjører klipp, du. Du kjører pre-roll klipp. Ja, jeg spiller bare episoder, og så bare pre-roller liksom starten. På en måte, så kommer det sånn, ja, sånn på alle episoderne i katalogen, så kommer det en reklamesnutt som jeg har spilt inn selv. Da. Ja. Så, ah, ok. Ja. Kjører pre-roll, da. Ja. Men da har du en sponsor. Ja, en sponsor, og det sånn der forebygg. Det blir kanskje flere, men det synes, det sånn... Du kan bli grådig da, hvis du har fem sponsorer, så snakker du 5-6 minutter, og det går utover liksom, produktet da. Du får jævlig mye penger inn, når du har liksom, nådd på et visst antall lytter, liksom. Så du får jo bare lyst til å adde på, for du ganger jo bare opp liksom, summen. Altså hvis du får 10 000 for din intro da, bare for å si et tall, og så bare sånn, fire episoder, jeg kan jo greie fire sponsorer til, ja. Bare skal jeg ta litt fiken og DNB og litt Kiwi her, så vi på nett. Du får appetitt for dyre og dyre biffer. Og så bare 40 000 for episoder. Å fy faen, jeg kan ha seks. Skal jeg ha tre episoder i uka, så bare dundrer du på, ja. Så det blir jo fort litt sånn, du blir pengekott da. Før du vet det, så det 15 kilo Kobe-biff de kjøper. Da må du... Jeg har jo bra biff, ja, så det jo ganske... Jeg heldig der da. Men det hjelper faktisk litt å være litt eldre. Så jeg tror i 20-årene så hadde jeg vært... Jeg tror du blir så kåt på penger. Når du yngre så blir du så kåt på penger, for du glemmer litt, mens når du litt eldre så har du fått litt mer penger. Ja. Da har du spart, du har litt reserver, og på en måte sånn, det litt sånn at det ikke så rått hvis du har 1 million i banken, så det sånn 10 000 kroner på konto. Hyggelig det, liksom. Ja, men det ikke verdt det, nei. Men så på en måte, hvis du har 0 kroner og får 10 000 på konto, så det helvete. Nå det bare ringe gutta og få komme seg ut. Oi, nå det dra på til. Fordi sånn jeg har sett litt på da, og sett andre også, mange tenker sånn at jeg har fire sponsorer, eller det kan bli for mye reklame, og det kan det jo da, selvfølgelig, men mange er sånn, ja, så fort man tar reklame, så det sellout. Ja. Og jeg, altså Mads Hansen for eksempel, tar jo helt avstand fra, han skal ikke ha noen reklame, liksom, i noe av den lager og sånn. Man har jo god lønn i VG da, så det jo lett for han å si. Ja, men jeg føler at hvis man klarer å lage, og jeg jo kanskje kynisk på det da, og tar imot alt jeg kan, for jeg tenker at hvis man kan lage et morsomt innhold, altså morsomt innhold rundt det, ja. Sånn at det er noe funny og eget da, ja. Og altså sånn, vi hadde en Litago boller da, som vi reklamerte for, og det var at jeg liksom smakstestet bollene deres, og kødda litt rundt det liksom også, og sånn, og det fikk 500-600 000 visninger på TikTok. Og da det, altså sånn, det faen meg en bedre TikTok enn vanlige TikToks. Ja. Da det sånn, ok, ja, kan vi bare ha taste-testings-videoer av masse forskjellige merker, og det går så bra, så det bedre enn å lage vanlig content. Og jeg tjener mye mer. Ja, altså, det sånn, men det er et eller annet sånn der, jeg tror man skal tenke minst mulig, det det som deilig å være 20-årene og 30-årene, sånn du trenger ikke å tenke så mye, bare gjør det som du har lyst til å gjøre, og dra i masse penger, og det liksom det å dra i masse penger når du 20-årene, det står liksom respekt av folk liker det. Det sånn, det et eller annet sånn, når du blir eldre og eldre, så blir det sånn, du gjør vondere og vondere, og selger seg til noe som på en måte du gjør sånn der, faen er det jeg driver med, jeg sitter liksom og snakker om dress, man har tilbud på sånn elendig drittdress til Sydda, noen barn i Bangladesh, og, nei, sorry, dress, jeg vet ikke om dressmann har noen barn i dressbarn, altså, men det bare, sånn, bare for å ta et dårlig eksempel, liksom, sånn der, sånn bare, hva er det jeg driver med nå, og så hvordan endte jeg sitter her og snakker om liksom, dressmann, shorts og sokker, hva faen, jeg hater meg selv, liksom. Og da blir det sånn at du bare, da selger du deg virkelig sånn, at, eller at du står på et arrangement, bare fy faen, jeg hater den bedriften her, jeg hater den jobben her, jeg gjør det, og når du bare gjør det for pengene, det ikke er gøy engang, da gjør det jævlig vondt jo eldre du blir, for du har mye større sånn stolthet og ære jo eldre du blir, du driter jo litt i det når du er ung, ja, men som du blir eldre og eldre, så er det sånn der, du har ikke lyst liksom å bli sånn tryne på diplomis. Ja, det kan jeg skjønne. 50 år igjen. Ja, men det jeg tenkte var sånn, folk begynner først med sånn, nei, så jeg kan reklame, og så er det sånn, ok, jeg skal ha bitte litt reklame, men det bare med produktene jeg virkelig elsker. Ja.
Og så, ok, nå gjør jeg det med produktene jeg liker litt. Og så, ok, jeg har ikke prøvd det produktet her, men jeg har hørt at det jævlig bra. Ja. Og så jeg sånn, ok, jeg har ikke hørt noe om produktet, men faren til en kompis som eier det samme bikkje, han så jeg hadde det på, i nattbordskuffen. Ja. Det, sånn, det bare blir stretchet da. Jeg tenker så heller sånn, ok, hvis man kan lage morsomt innhold på det, så er det bra, liksom. Ja, ja, men det er jo måten å gjøre det på. Det sa du til meg, for jeg så lurte liksom og sånn der, og sånn, ja, du bare sånn må... Du ga meg, husker du ga meg noen tips der på et eller annet tidspunkt, men det sånn der, jeg har ikke lyst, jeg har snakket om det liksom ditt, skal vi si, voksen ting da, sånn da, type ja. Og sånn der, og da kan du liksom plutselig skal si noe om DNB da, eller liksom Telenor, eller noe politisk, altså et eller annet, så må du liksom ha ryggen fri, da kan ikke de sponsre podcasten, og så høre at jeg sånn, ja, det kan vi ikke prate om, for de jo sponsre podcasten ja, her, ja, det bare, når liksom du har en ramsalt politisk gjest liksom, som bare drar på, så kan ikke jeg si til, ja, nå må vi kutte for DNB sponsre podcasten liksom. Ja, sånn så da. Og da tok jeg sånn, det sponsoren jeg har sånn, det kan liksom ikke finnes noe kontroversielt rundt det, med mindre det sånn helt annet, jeg vet ikke hva det skal være. Det er, ja, det er, nå har jeg jo comfyballs, sier han. Ja, det er jo veldig bra da. Ja, så det er på en måte, det er jo sånn, og alle menn bruker undertøy og sånn, så jeg tenker sånn, bokser ikke Pimp Lotion, eller han syk. Ja, ja, ja. Nei, jeg går kommando. Ja. Jeg går kommando for det. Ja, det er et eller annet feil stoff og sånn. Ja, forhuden viser seg gjennom evolusjonen. Ja, men det er sant, hvorfor går vi egentlig med bokser da? For det, så jeg kjenner jo liksom, det har vært mye diggere å bare ha den fritt, fritt her nå. Det kan jo kanskje bli fukt, at den tar fukten, sånn at ikke den her, nå har jeg på en veldig lys shorts, at det kan til en sånn svettering på kukken her. Ja, eller kanskje at når man får båndene i utide, så blir det mindre synlig da. Jeg vet ikke om det kommer i starten, men jeg får båndene i utide. Det er morrabrød, det stopper der liksom. Ja, for det, vi snakket om det før vi begynte her, at når man får båndene i utide, og det er jo mange av, vi har veldig ung følgebase, så mange av dere får nok kanskje, boner i klasserommet eller når du sitter i jobbintervju og du har ikke lyst til, i hvert fall for min del at den skal liksom være oppi her og går liksom når du prøver å prate så det jeg faktisk sånn TikTok om her om dagen, hold pusten og så strammer du alle musklene fordi da omplasserer kroppen blodet til de andre delene, så da slipper du å få alt blod i røret da, så hvis dere ser meg plutselig på podden da er det mest sannsynlig fordi det er noe det er benneren der. Så unge Vestelin og han hadde liksom når Eva, tysklæreren, kom inn på videregående og den kuken sneik seg oppover liksom langs bokselinningen da var det sånn på at jævla rød Oscar var i trinn i dag da var det Oscar måtte skrive en skjorteklump ekstra bare for å ikke at piken skal synes. Jeg husker da man var yngre, ikke sant, da jeg var sånn der 17-16 år og bare da er jeg 27 da, eller 28 da skal jeg få kids liksom. Jeg tror det jævlig fort gjort å bare tenke, ok, man skal få barn igjen alt for tidlig alder. Mange av de folk som ser på her er jo litt unge folk. For du tenker ikke, du vil ikke ha barn nå? Ja, nå tenker jeg, altså jeg bare saferen, jeg har bare sier 40. Da er jeg 40, da kan jeg få barn. I av fri vilje da, jeg får sikkert barn før det. Men av fri vilje, den som fritidige mamma sitter, 40 år, det er omtrent der jeg begynner å ikke få barn. Så det er jo spørsmålet, hvorfor skal du ha barna? Ja, hvorfor? Ja, det er fordi jeg er så... Jeg er så glad i barn. Du er det? Ja. Liker du barn? Ja. Yes, det er ikke mange unge menn som sier. Ja, altså sånn, for det, der kan vi touche inn. Jeg gleder meg til å ha barn, det gjør jeg. Jeg gjorde ikke det. Det er et godt spørsmål, fordi da var vi inne på hvem type mennesker vil du absolutt ikke ligget med. Altså, det kan bli veldig drøy. Jeg setter jo grensa mi ved barn, så når jeg er veldig glad i barn. Det sa han jo nå nettopp, det har vi på kamera. Det er bra, det er det første du kom på. Da røpte jeg det, altså. Veldig glad i barn. Nei, men... Det er så enkel måte å herje på. Jeg må faktisk si unnskyld til Snorre, for jeg har vært litt hard med det i podcasten siste. Så jeg er sorry for det. Jeg må si det var tre podcast, føler jeg nå. Men virkelig mann, sorry. Det er Oscar Evmevin, vet du. Nå er den harde ham å gjøre. Men nei, med barn så vurderer jeg bare Elon Musk, da. Har du... Ja, altså spraye rundt liksom og bare øke jordens befolkning. Ja, sånn... 10-15 unge liksom. Ja. Fordi han snakker om underpopulasjonen og at vi virkelig, hvis vi skal populate Mars da, så må vi gå til arbeid her liksom. Det var som er målet da. Altså hvis du vil ha 15 lausunger som havner, halvparten havner i fengsel og halvparten blir hore liksom, så er det jo greit det. Altså, det er sånn, du vet jo barn som ikke har farsfigurer, det er jo de som har verst ungdomstid, som gjør mest opprør og som på en måte finner seg dårlige mentorer ute i samfunnet og blir drug dealers og bare udugelige folk. Ja, for skal det være farsfigur er jævla viktig. En i kiden til Elon Musk har jo tatt avstand fra han fullstendig og byttet etternavn og hele pakka. Altså det, han er kjent for å sove på jobb, han er jo ikke hjemme. Han er jo ikke en farsfigur, han er milliardær. Han er bare stinn. Han er jo sånn Asperger-milliardær-fyr.
ikke sant? Ja. Så det jo ikke sant, det ikke noen farsfigur der. Men sånn, hvis du sprayer rundt og får masse barn, så det sånn, det bra det, men altså, hvis du glad I ungene dine, ja. Så må du være en farsfigur for dem. For ellers ja. Så går det, det veldig stor sjanse for at du går til helvete med det. Hva slags farsfigur hadde Oscar vært da? Ja, uansett, liksom, det bedre farsfigur hvis ikke jeg I livet deres, på en måte. Kjøre spray and pray fra 25 til 35, og så... Det ligger litt I sjekt av det. Faren din har vel kjørt samme... Fatteren faktisk, han har jo... Han går jo under... Spray and pray? Nei, han jo distriktsbefrukter. Yes. Så han det tenker døgn, eller? Nei, han virkelig gikk til arbeid da, I slutten, starten av 20-årene sine. Derfor folk på bygda så jævlig, ja. Dette historier hatt I podcasten nå? Det Jøn, eller har du et komplisert farsforhold? Nei, jeg har vel... Han har jo, jeg har jo et godt egentlig, farsforhold, vil jeg si. Han har jobbet mye, da. Men vi har jo kødda, og han veldig, sånn, han veldig flink til å prate, da. Mm. Så når vi har på en måte vært på ferier, eller han har vært hjemme, og vi har spist middag, eller helger, eller hva enn vi har gjort, da, så har han liksom sånn... Når han prater, så han veldig sånn... Det motiverende, og på en måte sånn... Ja, hvis vi har snakket om... karakter på skolen eller idrett eller hva man skal gjøre eller så han har vært veldig sånn flink der da siden han først har har vært på banen så har han vært bra liksom. Mm. Men du var skilt eller foreldre? Ja, eller de skilte seg når jeg var 19 liksom. Oh, ja, så sent ja. Så jeg har vært Da hadde du farsfigur helt og ja, du har hatt det hele veien da. Så det på en måte selv om det ikke liksom skilsmisse sånn så har du fortsatt en farsfigur. Ja. Det med at du ikke har en farsfigur. Jeg tror han bare, det sånn, han bare ut av livet ditt liksom. Ja, jeg tror det sånn Jeg tror med en gang, jeg tror det sånn, det naturlige at du har farsfigur som du på en måte ser opp til, da, som behandler deg bra, og som du på en måte læremesteren din til en viss alder. Og I visse steder I verden, tror jeg, USA og sånn, så det sånn at den dagen du kan banke opp faren din, da går du ut og finner deg en ny mentor. Da du ferdig, det ikke faren din mentoren din lenger. Jeg kan aldri slåss med faren min. Jo, det gjorde jeg faktisk. Men den dagen du kan... Jeg banket faktisk faren min I, fordi han var for full. Klassisk. Han var for full. Ja, og så hadde han gått ned mange kilo. Ja. Så han var jo jævla spinkel. Han veide sikkert, jeg tror han veide 78 kilo. Han gikk ned fra 120-130 kilo, liksom. Mm. Så han var kropp som en 12-åring, liksom. Ja. Og så kom han og dyttet meg, liksom. Og jeg hadde bare ligget og sett på film, da. Og da var jeg egentlig ganske biff. Jeg skulle inn I forsvaret og sånn. Ja, ja, no joke. Og så sa jeg sånn, nå setter du deg ned, gamle mann. sånn, jeg 10 centimeter høyere enn den Og veier nå 10 kilo mer enn den liksom Så bare la jeg den I bakken egentlig ass, Og liksom, satt, bare holdt den ned Med null Da mister du respekt for faren din Ja, da faren din på en måte Da ute I verden finnes det en ny mentor, ikke sant? Ja, så da på en måte, da det Da ble jeg egentlig finne meg en ny mentor Ja, men du fikk jo sikkert det militære og sånt da For det sånn sersjanter og løytnanter og sånt Åh, faen, takk, de bossen dine ja. Og så ligger du og chiller og ser på TV og film Og så kommer en jævlig drit av Litt for full, pappa Han kommer fyr Ja, så random, han skulle ned og pisse eller noe Og så liksom sånn, I wanna go Ja, Andrew Tate, som var en annen ting vi også skulle touche inn på Han sier det at han Det jo litt Dere kanskje litt like der Fordi han også sier at han hører ikke på menn Han ikke, eller han hører ikke på menn Han kan drepe Og ja, det, jeg vet ikke om jeg står der da kunne ikke jeg, da kunne ikke jeg snakke mange Med mange podcastene Nei, det ikke da Du dreper alle gjestene mine Hva synes du om Andrew Tate? Du, jeg visste jo ikke helt hvem det her var. Altså, det har gått med et sånt hus forbi. Altså, det første jeg tror jeg så var... og jeg jo på Instagram og TikTok, det liksom får med deg det meste, men det sånn... Første jeg så var Wasim Sahid, han der YouTuberen. Hva synes jeg om Andrew Tate? Jeg sa, ja, det litt annet nytt da. Så sa du det nå, så da måtte jeg høre på en Andrew Tate podcast på vei ut hit da. Ja. Og det var jo ganske morsomt. Jævlig drøy da. Ja, han er drøy. Han er jo syk I huet. Ekstrem konservativ kristen og bare sånn null. Altså, han har jo sånn tenkt ut det han sier da. Ja, han har... På en måte du kan være uenig, men det jo gøy å høre på han da. Jeg synes han bare mental, ja. Jeg vil ha han bort, ja, egentlig. Jeg synes egentlig ingenting om han. Han litt lettis, det kan jeg skjønne. Og han også, jeg kan skjønne virkelig appealen han har mot litt sånn yngre... Spesielt yngre gutter da, for han hater jo damer. Ja. Og, så jeg kan skjønne liksom appealen sånn sett, som en slags motsvar til crazy feminister, men han likevel, han har jævlig mye toksiske holdninger. Ja, jeg fikk inntrykk av at han elsker damer, men de må liksom være, de må være rene og medgjørlige, for liksom på en måte sånn religiøs budskap, og du vil ikke ha en ho som liksom har vært gjennom alt for mange menn, de må liksom være unge,
De må være dumme eller på en måte uerfarne. De må ikke ha levd, og så skal de være på en måte under hans kontroll. Ja. De må være med på hans reise. Det på en måte, så han på en måte, jeg vet ikke hva han har. Pløyde under hans kontroll. Det ja, det sånn, det sånn ja, der, det masse sånne med på en måte. Jeg tror jeg bare alle kjenner noen sånn i på en måte, sin krets, men kanskje ikke så drøye, men han sier bare sånn rett ut. Han jo kanskje noen av de mest ærlige menneskene jeg har hørt noen gang, da, men du trenger ikke være enig i det han sier. Da. Nei, nei, det, altså, det blir for sykt for meg også. Men han har noen... Altså sånn, han jo jævlig syk på å fortelle historier også. Ja, det sikkert. Og veldig sånn der... liksom sånn... flink verbalt, da. Så, han, så noen av de... Altså, man må jo faen nesten se på noen som en komiker, tenker jeg, fordi han... Altså i ett intervju, og han har en tendens til å hisse seg selv opp da. Ja, ja. Og så sier han sånn, ja, hva skjer hvis du får en sønn? Og så snakker de om sønnen hans, og så sier ja, krypto og sånn. Og da sier han liksom, jeg nekter å ha en sønn som liksom sitter inne 12 timer på PC-en og bare investerer i krypto. Går på krypto inventions. Jeg skal ikke ha en dork som en sønn. Jeg nekter å ha en nerd som carrier named Tate. En av oss må da dø, og jeg kommer til å utfordre han til Mortal Kombat. Ja. Sånn, what the fuck? Og så ler hun der, eller så blir hun der journalisten, eller intervjueren satt ut og sånn, wow, mener du det? Og så ler han og så sier han, nei, men det høres kult ut da. Ja. Så han jo litt karakter innmellom. Det er fett, for det er sånn, det er sånn, med min begrensede kunnskap om menn og mennesker, da, men sånn, de som gjør opprør mot faren sin, og som gjør det helt motsatte, som på en måte det foreldre hater, sant? Ja. Da hater du egentlig foreldrene litt, ja. Det sånn der, ja. Du løsriver deg på å si sånn der, sønnen min skal være sånn og sånn og sånn. Så gjør sønnen det helt motsatte. Det sånn, da hater du foreldrene. Altså på en måte, du vil sånn løsrive deg for foreldrene. Du vil være alt det foreldrene ikke er. Ja. Nå går du på sånn bitcoin-conventions og blir nørd, ja. På en måte, for du vet at faren din blir dritforbannet, ja. Du hater faren din. Du ser ikke opp til faren din. Hvis han hadde sett opp til faren sin, ja. Skulle vært inn i firma og arvet penger og liksom, blitt player og hele pakka der. Men han vil, han er jo sikkert elendig fars forhold, da. Ja, ja. Min kjappe analyse der. Ja, det kan være det, altså. Jeg bare, nei, han, Andrew, jeg vet ikke. Han morsom. Jeg kan skjønne det der at han litt lettisk, for han sier mye syke ting som morsomme. Og jeg tror også sånn, så driver han med seg mange, ekstra mange followers, på en måte. Ja. Men så har han også veldig toksik holdninger om for mye ting. Og det også, altså, han det videre, han, hvor han banker opp damer på nett. Ja, og han flyttet til Romania fra UK, fordi han hadde så for mye... Ja, altså Feds har holdt på å si var ute etter. De ransakte huset sånn, så da flyttet han til Romania. Say no more. Det liksom, fordi at der det mer korrupt miljø og sånn. Det liksom, det litt sjukt. Hva slags folk flytter til Romania? De fleste ja, flykter jo, derfra. Han mener jo selv at det fordi alle land er korrupte, og altså, myndigheten i alle land er korrupte, altså de mektigste menn og styrer i hvert land, styrer jo på en måte landet som de vil. Og USA, der det... måtte sånn, de er milliardære og så høyt oppe, så det umulig nesten å joine inn på korrupsjonen da. Mm-hmm. Det blir bare et victim av dems korrupsjon. Da det enklere å flytte ned til Romania, hvor du kan med et par millioner dollar og litt godt nettverk joine inn på korrupsjonen selv. Altså, så han er tett inn i mafia hele den pakka der, garantert. Jeg tror det, man kan ikke ta det med en klypesalt, man må ta det med en øsesalt, liksom. Man, altså, sier, man kan ikke tro på det. Men faen flytter til Romania? Eller, altså... Fatteren skal du, jo flytte. Da har du for det første, da har du ingen venner, noe som helst i verden du heller vil bo i. Fatteren ser på husene i Romania nå. Overalt, og du flytter til Romania, du peier deg ut av problemene dine. Nei, faren min ser på husene i Romania nå. Ja, men han jo samme sort da, på mange måter. Ja, han har ting han må rømme fra, som han ikke løser i Vesten. Vet du hva, jeg synes man burde lage sånne regler, at hvis man ikke har vært i det landet, det er snakk om, så kan man ikke slenge dritt om det landet. Ok, det er greit da. Unntatt det er Nordkorea. Ja, okay. Eller kanskje man skal ha en regel, ikke Nordkorea. Ja. Når jeg har sagt, jeg har hørt mye bra om Romania, men når argumenten er at du kan betale dette problemet, altså nei, samme av det. Ja. Han er shady. Ja, det sier seg selv. Det er mange som hater han også. Jeg har sett mye sånn... Ja, det er jo en grunn til å bli populær også, da, sånn på en måte. Det er jo de som er sure. Provokativ markedsføring, har jeg hørt han si selv at det er det han driver. Det som nøkkelen er jo bare, hvis du greier sånn der, å få de på motsatt side å bli sure nok, da blir du suksess. Det hjelper ikke å få en sånn lokal tilgjengerskare som bare heier på deg, og så inn på Patreon din og kjører på. Nei. Du må få de motsatte siden til å bli sur da. Husker du den der Da Vinci-koden, den boka, til han Dan Brown? Nei. Den der, det kom på 2000-tallet. Da var det sånn... Så filmen var det, ja. Ja, da var det 3 år gammel, sikkert. Så da var det sånn, filmen, ikke sant? Det er han Dan Brown som har skrevet da. Den ble sånn sinnssykt stor hit. Det er fordi sånn Vatikanet klikket i vinkel av den boka, ikke sant?
Og da ble det så sur igjen, og da ble det en kjempegreie, og den solgte ble bestseller i hele verden og alt mulig sånt. Så det sånn, med en gang du får hisse opp liksom, en religiøs kreft eller feminist eller et eller annet da. Da, og så trekant, husker du den der sexserien til ja. NRK? Ja, ja, det såpass gammel. Der klikket jo også sånn der, jeg tror det var kristne krefter, eller et eller annet sånt, litt sånn, at du skal NRK lage program om sex, og den ble den største hitten til NRK, liksom. Bare på grunn av at det ble så mye debatt før greia kom. Så hvis du greier å terge opp motparten, da får du hitten, men du må jo også sørge for at du har, jeg tror du må ha fans, og så må du ha fiender. Da får du en svær greie. Det det vi må gjøre da, for å promotere podden med. Vi må hisse opp. Vi må, si må huske å hisse opp de rette folka da. Vi må ikke hisse opp et transmiljø og sånt. Da blir du kansellert i morgen. Ja, du må Disset Pride og sånt, da du ferdig. Ja, sånn som samtidig ja. Er det ikke grupper man kan disse hvor man kommer unna med det? Ja, godt spørsmål. Tjukke menn. Ja, de ja, de må man kunne gå trailersjåførene liksom. Ja, ja, nei, ja, trailersjåfører, vet ikke de, da, da, hvis de blir hisse, så stopper de å kjøre mat og så ting og sånt da. Ja, ja, ja. Men altså, jo. Du tror jobben deres blir automatisert. Det, det er for lett da, på, det er litt sånn der jeg tror du må tenke større. Jeg vet ikke, sånn der du kan lage en Oslo beef da. Hisse opp Østkant liksom. Jeg har egentlig litt sympati for de tjukke menn. For jeg joiner jo inn der om et par år selv. Tror jeg. Hisse opp sånne folk som drar på Øya-festivalen og spiser veganmat der, og spiser en emballasjen du har maten på etterpå. Det syke greier, altså. Det syke greier. Ja. Det mentale mennesker, ja. Kunne du purt noen sånne? Så kunne du purt. Jeg tror menn kunne purt hva som helst, ja. Ja. Står ikke det på lista på en måte, hvem du ikke ville purt? Ja, hvilke type mennesker altså, men, så, jeg tror sånn, hva folk altså, når det bare handler om sex, så driter jeg litt på en måte om om det faktisk en nazist liksom. Jeg kunne ligge med en nazist helt fint. Trenger ikke å liksom, forholde deg til personen etterpå. Det er en jævlig hot kvinnelig nazist. Ny nazist, kunne du ikke ligge med det? Du er vel litt der du og jeg vil ikke ligge med deg, prøve dine meninger og holdninger. Bare sånn, hva faen? Du har jo lyst til det er noen holdninger jeg bare må ta avstand fra. Og det, det du, for du blir, Android du, bitches du blir fort diskøstet av folk. Har jeg litt inntrykk av sånn. Jeg kan bli diskøstet, jeg kan få mad turn off. Og hvis jeg på byen, jeg ser en dame flekker opp en Android-telefon for eksempel. Du der, ja. Da det noe, bortsett fra det, så det egentlig ingen grenser, nesten. Ja, jeg litt samme med de som står i glutenhylla og inn på Kiwi. Ja. Jesus, la nå ikke de reprodusere seg. Just, det kan jeg kanskje ikke si. Det kan jeg kanskje ikke si. Men jeg tror ikke folk kan forandre seg, for det jeg liksom hittet på spørsmålet mitt var sånn der, var typisk sånn, vil du ligge med en 85 år gammel dame på en måte? Det sa du faktisk da. Det sa du faktisk da. Det er drøyere. Jeg kunne ikke ligge med en 85 år gammel dame, fordi min grense går på 75. 75? Ja, så der, eller jeg justerte den etter 70 da, for jeg fikk så mye harde kommentarer her. Gjølle bak kamera, hans grense går på 90. 90? Han tar alt. Ja, men det, sånn. Det jo sporty da. Ja, han, det veldig mange ensomme mennesker. Han, over 80. Min grense? Du har dame, galt? Jeg har dame. Ja, så er veldig hypotetisk. Så dette blir ultra, ultra hypotetisk. Jeg vet ikke om jeg kan forestille meg. Det helt sinnssykt hypotetisk der. Jeg vet ikke om jeg kan forestille meg på en måte en verden hvor kom med det nå. Hvor jeg er. Hun hører ikke på det her uansett. Gjølle sier bak kamera, det er et tall mellom 50 og 100. Hva sier 18-21? 12-15. Det er jo den seksuelle lavalder er forskjellige land, ikke sant? Det er ikke 16 overalt. Jeg tror noen steder, jeg tror Romania, faen meg har, kan noen google det? Jeg tror det er 14, ja. Øy. Er det derfor, Andrew? Da har vi noe med Andrew. Det er 15 eller 14, det er flere steder i Europa, det er 14 og 15. Ja, jeg tror også Island ligger langt foran oss i Norge, de har 14. I sånn i noen kulturer så blir man gifta bort når man er 12 og sånn. Ja, ja. Det var, der er jo det høvler over. Vikingene var jo det kan ikke være to siffer engang. De bare gifter det bort og de blir jo kjønnsmoden når det er mange er 13-14. 12-21 år står det sånn rundt om i verden. 12, tenkte jeg. 12-21, ja. Det er lite, ass. Det Tinder går ned til 12. Det er bare oi. 13 i Japan. 13 i Japan, er det seriøst? Seksuell lavalder? Helvete. Og 11 ja, Nigeria, det er litt annet ut på landet, ja. Det er langt ut på landet, ja. Jesus. Ja, det er, tenk, 11, altså datteren min er 9. Altså, det er sånn, når du får døttere, så får du så jævlig annet syn på, ja, på sånne ting, da. Tenk, altså, de skal, det vondeste med døttere er bare sånn der,
Ja, for du har døtre. Så høyt, og de så, så far, far og datter får så spesielle forhold. Ja. Og det sånn der, du blir så glad i det, men så skal en annen mann ta over datteren din. Din rolle, ja. Og det det jeg først skjønte nå jeg ble voksen, at hvorfor liksom, vi ser på sånne filmer sånn der, at svigersønn går til svigerfar, spør om datterens hånd, ikke ja. Sant? Hva faen det? De, hva synes gamle, var de gamle greiene der? Liksom. Nå skjønner jeg det da. Ja. Nå har jeg som døtre bare sånn, det er en gest da, fordi som hele livet til den datteren har liksom vært i farens liksom trygghet da. Og så på tidspunkt så er det mannen skal ta over liksom på en måte. Plutselig kommer et svin som snorrer liksom. Ja, så bare sånn. Og så sånn, Jesus. Så sier faren bare, nei. Ja, men du må jo gjøre det likevel. Ja. Da, ok. Men de har ikke så mye valg da. Ja, men hvis faren sier nei, men herregud da. Så, ja, da så jeg håper. Kjønne. Put a ring. Ja. Sorry, jeg må slå opp med deg, ass. Faren din er sånn. Ja. Det blir bare familie. Det drama. Derfor det bedre å ikke spørre. Men altså tenker jeg sånn, hvis man setter en grense, hvis man setter sånn at mitt høyeste er, nå må jeg jævlig pisse her, derfor jeg sitter litt sånn rart. Men, ja, så må det. Men hvis man setter en grense på 50 år da, hva liksom sånn, eller 60, eller 70, eller 75, eller hva enn, når man fyller 75 selv og har dame, og hun fyller 76, er det sånn, sorry ass, jeg har satt grensa mi på 75. Ja, det er jo da. Ja, for eksempel, jeg sa i en podcast i 2022. Ja. Men du husker jo ikke sånn, da du var 17-18, var damer som var 29, det var gamle damer liksom. Det er, du, hvis noen hadde hele tatt vært bort på en dame som var nærmest av 30, så sa du, oi, helvete. Var hun gammel, og hvordan fikk du det til? Ja. Og det er sånn der, og når du blir 29, så er det sånn der, ja, faen, det ser jo ut som meg jo, ikke sant? Og sånn blir det som med 40 og sånt da, så blir andre mødre som går ut og triller barnehage, oi, faen, hvor hot det var liksom. Du pusher den grensen opp hele veien. Ja, du vet, jeg tror det vel fra naturen si at man tenner på sin egen alder, eller sånn klarer å, ja. Når man blir. Men jeg vil si at bunngrensa forblir. Ja, ja. Og den andre bare vokser og vokser. Ja, det og så bør du håpe liksom at den bunngrensen ikke går nedover. At den bør snike seg litt oppover. Sånn på 20-tallet. Den vokser ikke like fort som toppgrensa. Nei, det er helt riktig. Det er ikke linær utvikling der. Ja. Men skal vi ta en kjapp pissings. Nei, jeg blander, for han Wolf of Wall Street. Han har jo safe word hans når han har sex. Det er Wolfie. Har du det samme safe word? Samme hva for noe? Safe word. Åja, i senga? Sånn, det er jo safe word, det er vel når du har, hva faen er det, sånn der roleplay, og så går det for langt. Åja. Så har du safe word. Jeg har ikke fått. Eller hvis du er leisa opp i noe liksom sexhuske, og ligger liksom. Faen, der har jeg gjort for lite gøy alt, ass. Sånn der, det, så satte jeg ikke det på lista også, swingers. Swingers. Tok jeg med det? Jo, det gjorde du. Det er jo tema for Snorre. Er vi i gang, eller? Ja. Jeg må også. Svingers. Jeg har egentlig et møte klokka 4. Ja, det som er på Skulderud. Skulderud det, ja? Jeg må bare si at jeg ikke har fått det. Ok, da var det baris da. Fuck it. Faen, det blir alltid sånn test. Vi lurer på hvorfor, ikke vi, hvorfor vi har 92% gutter som ser på. Det er liksom ikke noe mysterie. Jeg er nede i 85 eller sånt nå. Oh shit, du er fucking ripped. Ja, du er ripped, ass. Hva faen? Hva har dere i barna? Vi har faktisk, er ikke skotsk, er ikke noe skotsk slag her, eller? Men jeg, whisky? Det er ikke skotsk, jeg tror det er japansk. Ja. Jeg gir faen i hvor whiskyen er fra, jeg kan ingenting om drikke. Snorre har jo faen meg investert i whiskyen. Jeg har investert litt whisky, norsk whisky. Åja, har du det? Ja, Bifrost. Den er rimelig saftig. Jeg har ikke smakt på den, men det er en saftig investeringsobjekt. For du kjøpte den for sju. Du har investert i det? Hva betyr det? Ja, nei, altså, pappa er sånn whisky-entusiast, og alle gutta hans. Og en dag så bare ringte han meg, bare, jo, butter, nå må du fikse meg noen flasker her på Pole. Eneste stedet de selger de igjen i hele Norge er rett ved der du jobber. Oh, ja. Så kjøpte jeg tre flasker, og et par dager senere, ja, samme dag omtrent, så var det utsolgt, og flaskene ble vært sånn 20 000 kroner. 15-20 000 kroner. Men hvor er du selger det da? Fordi Pole er vel den som kan selge det? De selges på Pole. Ja, men de selges for sånn under 800 kroner per flaske. Og det er en serie på 9 flasker. Nilfheim og de som, ja, Bifrost. Og, bare søk det opp. Ja. Så det er helt vanvittig. Men hvor er det du selger da? Fordi Pole er vel den eneste som kan selge sånt, er det ikke det? Ja, hvor jeg selger, ja. Nei, de må du selge på sånn Whiskey Exchange, og jeg vet ikke helt hvordan det fungerer. Jeg har aldri såkt noen flasker. Jeg har heller ikke såkt noen flasker. Men det Whiskey er undervurdert som investeringsobjekt. Jeg tror det er større marginer enn det er på vind. Mm. Faktisk. Det er helt vanvittig. Har du drukket noe av de der da? Nei, jeg har ikke gjort det, men pappa drikker
smak på hver eneste. Tror du smaker like godt som det koster? Liksom? Altså, nei, det smaker ikke. Det vet jeg. Det er det jeg har hørt. Jeg drakk faktisk 1000 kroners whisky her i overgår. Fordi jeg levde... Den whiskyen vi har her, det 1000 kroners whisky. Vi kjøpte den fordi jeg levde en dag som Andrew Tate. Han syke fyren vi snakket om i sted. Han har jo ja, mye syke meninger, men også en syk livsstil. Han lever nesten... faen er det heter den så, når du, Carnivore han kjører Carnivore. Ja, tror du, han nesten sånn. Bare at han røyker masse sigarer og drikker masse whisky også. Ja. Så jeg patta jo sigarer som faen og drakk whisky. Den drakk vel halve flaske eller noe. Jeg synes det smakker så jævlig ass. Smakte det en tilvenningssak da. Alt godt i livet smaker dritt første gang. Men jeg kan lære deg å smake whisky. Det kan du kjøre kvotplakat på. Ja, altså smake dritt i livet. Altså den bakgrunnen smaker, der. Smake dritt første gang. Ja. Yeah. Det er spyveggen vår da. Ja, de som har kjørt 100 shots øl. Og det har hengt opp det. Se da, hvis jeg har noen glass nå skal jeg bare vise dere. Det var sånn jeg begynte å like whisky da. Fan, dere må få noen av lytterne til å komme på døra med et bord da. Sånn dere kan ha et sånt, litt sånn kegt bord. Men vi har jo bord. Vi har bord her. Er det med pappkassa? Vi har bare ikke... Nei, jeg trekker. Jo bra. Jeg kan vente litt. Avvente. Faen, skal det uhøflig ikke drikke med gjesten? Har du ikke... Altså, ja, okay, jeg er en podcaster. Du må alltid speile gjesten. Hvis gjesten skal ha det hyggelig... Viktigste du har gjester i podcast, da, det min erfaring. Det å si velkommen. Ja. Dette blir fett. Og så bare sånn, gjør akkurat det gjesten vil ha. Hvis gjesten drikker vann, drikker du vann. Hvis han drikker øl, drikker du øl. Ja. Da føler gjesten seg superkomfortabel på, faen, dette er bra sted, altså. Fordi jeg er sånn motsatt. Gjesten kjører 100 shots. Jeg vil lese i tredru. Som en sattvis. Hvis gjesten vil kose deg, så burde Oskar ikke drikke, egentlig. Når du mener at jeg blir litt sadistisk når jeg drikker det, eller sånn. Som et svin. Men det er vel ikke det. Det er vel mer det at det er bedre underholdning hvis, når man ser folk lide da. Og så kan du være en kommentator. Ja, så kan du være en kommentator fordi... Så kan du våkne opp frisk i morgen og god stemning. Og ja, trene og pull-ups og hule damer ditt og gå, det er bare alle benefits. Og gjesten er fyllesjuk og angrer på alt de sa. Og hva faen, trekk på den og. Trekk på den. Jeg svarer ikke på en eneste melding når du må trekke det, jeg sa det og det og. Ja, Jørgen får ut en episode fort som faen. Hei, Oskar. Oi, det her var det dunst, ja. Ja, ta så putt den i kjeften. Og så har du den i kjeften i dunst, det er ikke hun der. I 30 sekunder, da får du ikke snakket så mye da. Men det kan vi sikkert klippe til. Men bare ha den litt i kjeften. Og så smak på den, ikke svelge. Det er 57%, vet du, boys. Her er det noe minne fra 2. verdenskrig, kjenner jeg. Dette her var bra. Jesus. Men det endrer seg smak. Den var faktisk veldig god. Uten at jeg er noen sånn whisky-type det hele tatt. Men den satt godt i kjeften min. Den satt ikke godt i kjeften min. Nei, men det bare har en lignende smak, så blir du vant med det, og så lærer du å lære akevitt også. Du likte ikke det? Nei, den var det, synes jeg. Jeg må si det, du skal ikke shotte der i 100 shots av det her, altså, det var deilig. Den ble varm i brystet. Ja, det ble det, kjenner jeg. Men apropos varm i brystet, og det er høy prosent, vet du, av sprit. Ja. Du blir varm i brystet av å drikke sterk sprit. Mm. Nå har du prøvd det som kalles bakking. Det er sånn kulturfenomen fra Trondheim. Mhm. Bakking er å kjøre antibakk på balla, på pungen. Nice. Det skulle jeg også gjerne hatt der, fordi det er, da er du god. Hvorfor skal du antibakke balla? Det er ikke noen bakterier på ballen der? Ja, men det er jo multipurpose. For det første så er det digg. Det er en slags rus knyttet til det her, og det gjør ikke vondt i det hele tatt. Så lenge du unngår kukkuet, du må bare ta ballene. Og så i tillegg blir du jo clean, da. Som faen, liksom. Og så det er multipurpose. Ja. Bakking er jævlig genialt. Jeg vil anbefale alle å prøve å kjøre antibak på balla. Ikke at jeg har sjekket helserisiko og sånn med det da, om det oser inn og sånn, men bare prøv det. Jeg er jo pro-bakterier da, så jeg vil gjerne ha bakterier på ballene mine. Hvis den skal inn i munnen på noen, så... Da har vi jo interessekonflikt der. Skal man ha rusen det kan gi deg, eller skal man ha ballbakterier? Bakterieflora. Ikke kødd med. Jeg vil droppe av rusen. Bakterieflora går først. Ja, det kan være litt enig. Drit i andres kjeft og sånt. Det er mye bedre. Ja, har du vært med på noe sånt? Husker du, hvor gamle var dere når denne her Two Girls, One Cup-greiene verserte? Gammel nok. Barneskolen. Gammel nok. Jeg var på barneskolen. Jeg skal vise den til lærer på barneskolen. Fy faen. Hvor lang tid greide dere å se? Ja? Husker du hvor mange sekunder dere greide å se? Hvor lang er videoen? De dreit vel i det, og så knuste de glasset, og så spiste de det. Var det ikke det? Noe sånt nå?
Nei, jeg husker ikke. Jeg tror jeg bare hoppet ut med en gang liksom, hun spiste den bæsjen som var softies, liksom. Da ga jeg meg. Ut fra det cocktailglasset, eller hva er det? Nei, jeg husker ikke. Når jeg så på det på repeat, husker jeg tilbake i... Nei. Så hvor mange sekunder? Det lengden Neida. På videoen ganger 100 omtrent. Nei, det er et challenge. Nei, den var nasty, ass. Fytti faen. Sånt, det er noen grusomme fetisjer der ute, ass. Ja, ja, men det er noe for alle. Det er jo litt vakkert det også, hvis du tenker på det sånn der. Hvis du hadde hatt noen syke greier, sånn type du likte folk fra et eller annet sted, et spesielt sted på, i verden som hadde en brystvorte da, som på en måte så helt sinnssyk ut. Ja. Så finnes det porno for deg der ute for den tingen der. Det jo litt vakkert. Et bryst med to vorter på ryggen. Eller du har testikler på brystvortene. Så opererte så bare så faen, det blir du tent på. Da finnes det noe for deg der ute. Kategori for den. Ja, det jo. Magisk. Hva det sykeste pornoen dere har liksom rotet dere bort i? Jeg hadde vært inne i noe helt sykt nå, ass, egentlig. For, hvis du ser litt for mye porno, så kommer du til slutt, blir du lei alt, og så går du inn i sånn her... Sjukkeste jeg var borte til en sånn dame som reier sånn delfin, oppblåsbar delfin. Det er jo... Sånn strandleke. Det er jo ikke så sykt. Det synes jeg var sykt. Jeg synes jo cuckold-porno er jævlig undervurdert, da. Det går i grense også litt over i swingers. Hva kalte du det? Cut? Cuck. Cuckold. Nei, jeg ser ikke så mye på det, men det grenser over til swingers, da. Er det de som låner ut kona si? Ja. Ja. Jeg synes det er jævlig lett. Et par norske kjendiser som driver med det der. Er det? Swingers? Ja, det må vi snakke om etterpå. Du kan ikke ta en tape. En del kjendiser? Da blir vi saksøkt. Da blir vi kansellert. Ja, ja, ja. Jeg tror det veldig mange sånne der. Jeg har lånt ut dama tre ganger nå i helgen. Tenk hvis du entertainer da, ikke sant? Altså, du har liksom, du har ligget med ekstremt mange damer. Du har hatt den samme kona siden begynnelsen av 20-årene. Du superkjendis. Og liksom, du har gjort alt. Altså, det ikke noe spennende lenger. Og for å holde kona i gang. Hvor var du? Hvor var du var igjen? Cutters. Jeg falt helt ut av det. Ja. Du vet, vel vidt om at Vestelen sitter med sånn halvkrammen her nå. Ja. Se bare, jeg blir røre og røre i trynet, liksom. Ja, det var en bra historie, var det ikke? Du er jo egentlig heldig, uansett hvor hard den blir, så syns du ikke gjennom stoff. Nei, det liksom bomull, vet du. Ja. Det har du delt penislengde i potten, eller? Mm-hmm. Nei. Nei. Men jeg har lengden av lan iPhone. Halvannen iPhone? Hvilken modell da? Det var, jeg målte med den gamle. Hva var det jeg hadde da? 11 Pro Max. 11 Pro Max, ja. Gjølla 16,5 17. Nei. Nei. iPhone. Åja. Ja, jeg var der. En sånn. Nei, jeg tror jeg på iPod, ja. Første modell. Tredje generasjon. Vet du, det er som gammelt... Ja. Nano iPad Nano, det er min greie. iPad, ja, da snakker du iPod Nano. Gjelder med eller to iPod, iPader bak her, ja. iMac. Ja, men når det kommer til morgen i kuklengde, så er jeg litt mer sånn Android-dude. Da er det litt Samsung-dude. Samsung 65-tommer TV. Nice. Men vet du, det er jo sjekketriks hvis du, det var jo sånn kompis i Trondheim da jeg bodde der i 5 år. Så han kjørte alltid sjekketriks på damen at han hadde veldig liten pikk. Han hadde sånn passe med sånn medium minus da, sånn litt under snittet, tror jeg. Ja. Han sier å snakke om at jeg har så liten pikk, ja. Og, da blir damen så nysgjerrig, hvor liten kan den være da? Den, altså, jeg lover deg, den liten liksom. Men den bra da. Den funker bra. Og de ble så gire og nysgjerrig, så han fikk alltid vist den fram på et vis da. Og da var liksom løpet litt kjørt. Så han dro ganske mye damer med liten pikk-triks. Reverse psychology liksom. Mm. Nettopp, så på en måte sånn, a man in needs finner jo alltid på en måte en måte å snu det rundt på til å få det å funke da. Hvor ofte funket det i forhold til hvor mange ganger det ikke funket? Jeg skal si at han var veldig pen da. En veldig pen, flott fyr. Så på en måte det hjelper jo litt da. Men det kan vi jo faktisk ta, fordi det var jo et av punktene nå som var swingers? Ja, nei, er menn morsommere enn damer? Nei. Det var glidende overgang. Er damer... Vi var inne på swingers her. Jo, swingers. Okay. Vi var inne på swingers. Vi kan ta det først da, fordi det var midt i en historie som jeg avbrøt med å holde pusten, fordi blodet sirkulerte, uten å si mer. Ja, ja, ja. God stemning. Da er det et viske nå, Oskar. Ja. Mye entertainere låner ut damene sine, det er sjukt. Ja, jeg har bare hørt masse, jeg har hørt noen historier. Ja. Ok. Og det skal ikke sladre videre på sånne ting, for folk må bare leve det livet de har, liksom. Altså, det er å låne ut kone til de vil, liksom. Det er masse sånn stories om det. Kit Kat Club i Berlin, har du hørt om det? Er det horehus? Det er et utested. Okay. Men det er sånn swingers utested, som er liksom legendarisk sykt i tillegg, da. Det er en av de drøye
verdenskjente klubben da, som Berlin har å by på. Jeg har ikke vært på swingersklubb, jeg har vært på strippeklubber og horehus, men jeg har aldri likt meg der. Jeg har aldri kjøpt noe. Ja. Og det ikke sånn at vi på podcast nå, bla bla bla, men på en måte, hvis jeg hadde kjøpt noe, så hadde jeg garantert sagt det nå. Det sånn at, og hvis jeg noen gang hadde tatt noen drugs, så hadde jeg sagt det i en eller annen podcast eller noe før. Men det sånn at jeg bare et eller annet, jeg har alltid likt den organiske, jeg har alltid likt jakten. Ja, før jeg slo meg til ro, liksom, og så likte jeg på en måte alt som, og jeg var sånn der noe, det var noen få ganger, så var det sånn at interessen kom andre veien. At det var noe, det var helt sykt, det var en av dem som hadde et veddemål med en annen veninne om hvem skulle få pult først den kvelden. Mm. Så kom bort til meg, bare sånn, hva det som foregår? Jeg har aldri møtt en av meg, bare, ja, bli med ut da. Jeg var så jævlig ivrig, så bare sånn, hva skjer her nå? Så bare, nei, kan vi pule bort til smuget der? Bare, dette her, så da fikk sånn der, dette her, så det, for da var det sånn veldig sånn populært med skjult kamera, og det der, ja. Han der, ja, han, jeg husker ikke, han der, samme av det. Da var det jævlig mye sånn skjult kamera, så jeg bare sånn der, så stresset på, dette er en setup. For det sånn her fungerer ikke naturen. Det jo jeg som jakter og må mase og jage og liksom og sjekke opp og holde på. Og så kanskje man heldig, kommer ikke de rekene sin åtter her på skal putte en kveld. Det skjer jo ikke. Okay. Kommer det faen man åtte og en halver? Så jeg på åtter da, for liksom bare piffe opp restelin her med en halvgram her. Men så jeg sånn, nei, det her funker ikke. Det går jo ikke. Men var du kjent på det tidspunktet da? Nei. Du har ikke kjent da, nei? Ja, jeg har aldri vært kjent. Nei, men du ganske... Men jeg har aldri vært kjent. Du er det. Du er jo kjent, noen mange ser opp til. Mamma digger deg, og det liksom... Men podcast nå, kanskje siste året, så liksom folk gjenkjenner litt, men det bare sånn... Vi har hørt navnene, men jeg har aldri vært liksom... Det har vært ganske behagelig, da. Det er jo litt kanskje litt fucka med podcast, er at man hører da, hele tiden. Man ser deg jo ikke. Sånn på TikTok, så du får bare opp trynene. Mm. Det du ser, men jeg på YouTube også, da, og Instagram og alt mulig sånn, så det siste året nå, så blir det liksom et par sånn... Det gutter som har drukket seg litt imot. Det sånn der kommer og setter seg bort eller tar bilder eller, det kjenner du sikkert veldig godt eller, så det sånn der. Så det liksom litt mer og mer. Men så, når du jobber i radio, så det sånn, det er jo snakk om radiotrynet. Det jo et uttrykk, ja. Altså du blir jo alle sånne der. Jeg var alle ambisjøs på radio. Jeg hadde bare sånn noen show jeg likte å spille musikk. Men alle som er på radio har jo litt lyst til å bli kjendis innerst inne og vente liksom at TV skal ringe og sånt. Så det sånn, alle radiostjerner er liksom litt triste sånn skjebne, fordi sånn, de har lyst til å være kjendiser. Og så blir det der. Føler du det hjelper å liksom være litt sånn showman, litt entertainer på damefronten? Om det hjelper? Ja, og gjør det ting enklere. Jeg opplever som de perioder vi har hatt damer, så er det veldig mye enklere å sjekke, eller på en måte ikke sjekke, men bare sånn, snakke med damer. Ja. For det er et eller annet måte, både du selv, jeg tror man utstråler en sikkerhet på sånn, jeg driter i om du liker meg eller ikke. Jeg skal bare her og ta en øl og være litt frekk og ha det gøy. Mm. Og det tror jeg på en måte, den sikkerheten utstråler man litt ved å være på en måte sånn untouchable, for jeg er ikke ute etter noe. Eller, altså, den tror jeg litt attraktiv da, enn på en måte den her som er sånn, yes, hva skjer, hva kjøtt her, hva er menyen liksom, speider og kikker og jobber som, på høygir, ja, og borte og jobber på liksom, objekt og setter opp. Du merker at de er på jobb, ja, mens liksom, de som bare kuler den helt og er, bare snakker helt naturlig, liksom, har ikke noe agenda, det er et eller annet som befriende med det da. Mm. Så det tror jeg er sant, man kan jo merke at man virkelig ikke har en agenda. Tror jeg man, ja, jeg tror du merker forskjell på, for du er mer sånn relaxed. Hvis du er sånn overkått, bare sånn ut på byen, nå skal faen meg skje, det blir skuffende hvis det ikke skjer noe sånn. Ja. Du jobber jo, jant, og det funker jo. Men du går ikke kanskje innom 20, 30, 40. Men det er en sånn annen tiltrekkelse av på en måte å være litt opptatt, tror jeg. Eller sånn utilgjengelig. Ja. Jeg tror jenter liker det. Det er litt sånn, det er egentlig den der douchebag-greia, som disse innstillelsene og sånn snakker om, kanskje. Ja. Egentlig litt. Ja, det er liksom typen, hvis du utstråler at du er ikke interessert, altså jeg driter jo om du har lyst til å ligge med meg eller ikke. Altså på en måte sånn der, den selvsikkerheten der tror jeg på en måte jenter liker. Ja, ja. Det tror jeg så. Ja. Helt klart. Snarere bare, ja, det kjenner jeg det. Jeg merker jo de gangene jeg har hatt dame, da er det faen meg game på byen, ass. Da er du poppis, da. Ja. Det er bare å videreføre litt den der holdningen når du er på byen. Da blir du kjøpt. Det er jo giftering, skal dra mye damer og sånt, da. Jeg, du er ikke på giftering. Jeg er gift, men jeg sa bare sånn, jeg orker ikke å gå med ringer og sånt. Ja, men du drar mye mer dame med giftering, så jeg sa sånn. Det er best at jeg går uten. Jeg synes det bare ubehagelig. Jeg sa sånn, små, tynne finger. Men jeg tror de som går med ring sier jo at de drar mye damer med giftering, og det er en god grunn til det. Jeg tenker det er en logisk grunn til det. Ja. Jeg tror damer ser at Snorre her, player som har liksom nærmer seg 100 damer, men har ikke noen giftering, liksom, han har slår seg ikke til ro, han kommer bare til å holde på videre, og er liksom på en måte, han er ikke lojal, da. Og liksom, og styrer rundt, mens han kjekkasten borti her med dress og ring, liksom.
og, og to barn og, og, og god økonomi. Han har ting på stell. Hvis jeg bare kan lure han ut av det der ekteskapet der, så har jo jeg ting på stell, for han kan liksom, han, ja. Han er bra da. Ja, det liksom sånn det du, ja, kommer inn hos deg, så, så får du liksom hus og et godt liv. Ja, han har ressurser da. Kommer inn hos Snorre, så må du rett ned og teste deg for klamydia liksom. Ja, men jeg har ofte rent sengetøy. Men det, forskjell på han gifte, han har jo skarp ammunisjon i, i pungen, ja, men han vet jo ikke om Snorre har det. Så han ligger 99, men det burde jo være noen barn ut av liksom. Ja, men det kanskje biolog. Og masse halssøskene bare styr, ja. Så, så hvis jeg var dame, så hadde jeg jo gått for gifteringen enn Snorre, liksom. Men det... Sorry, nå blir det mye for meg her, ass. Kanskje jeg steril, kanskje jeg bare en shit. Jeg vil sjekke det. Som hører hjemme i en dike. Ja. Vet ikke, ja. Mm. Nei, men du drar damer som et rent helvete, da, så det, nei, det fortsetter jo. Men, nei, det er klart. Det er jævlig klart. Men det, det kan være noe med det du sier, at skarp ammunisjon i nøttene. Det har jeg faen ikke tenkt på. Underbevisst, så må jo det være noe sånn der biologisk tiltrekning til det. Men ikke damer har liksom menn som andre damer vil ha? At det litt sånn... jeg husker bare sånn The Game og sånt, var veldig viktig at liksom, hvis du står i en gruppe med jenter, og komfortabel med å snakke med jenter, så tiltrekker det på en måte andre jenter også. Ja. Eller at hvis du går med en veldig pen dame, så tiltrekker det andre jenter fordi at du sammen med pen menneske. Det blir sånn, det sånn konkurranseforhold da. Okay, ja. Så jeg tror det sånn, jeg tror ikke det dumt å stå og henge med de pene damene på et sted. Om du tar med en pen menn inne på et utsted, det tror jeg ganske smart da. Jeg husker jeg bare leste veldig mye The Game og pornopunkt på det 2000-tallet. Jeg husker ikke så mye av det. Så du er den som leste The Game? Det sjukt, fordi de jeg snakker med som har lest The Game, de sier at det hjalp faktisk. Det veldig mye du kan... The Game, hva det? Ja. Oi, du vet ikke hva det er. Det jo en forfatter, Neil Strauss. Han var en forfatter, tror jeg, i New York. Han var, sånn, nei, han var journalist og forfatter. Så han skalla, han lav, han hadde null sexappeal. Han var sånn, han skal infiltrere sjekkemiljøet i New York, USA, et eller annet sted i USA, da, om jeg tror kanskje var New York. Okay. Da var det sånn sjekkeguru som het Mystery. Han var liksom på en måte, han kunne lære alle menn til å sjekke, uansett hvor liksom ute du var da. Så han greier liksom å få deg til å kunne prate med damer, skaffe deg selvsikkerhet, og du kunne ligge med flotte damer etter en viss periode. Så han gikk jo som undercover som journalist inn i det miljøet der, og ble liksom helt sugt inn i det, og møtte liksom, greier liksom charmere Britney Spears i intervjuer med de teknikken og sånt. Så, det sånn der, så den boka ganske kul, det en historie da. Han sier at det ikke en sjekkhåndbok, men du kan plukke veldig mye ting ut der, som sånn der... triks du kan gjøre på damer på byen sånn der, som bare sånn der få jenter til å bare si, tenk på tall mellom 1 og 9 og så sier du tall, og så treffer du ganske ofte, for eksempel det sånn der, helt merkelige teknikker og sånn der, hvordan du skal negge jenter for å si noe som negativt men det litt køddete så de, blir sånn, de synes det kult for at du tør å si noe annet enn de som bare gir deg komplimenter for det sånn, alle sånn, du så vakker og faen flott kjole du har, og du helt nydelig og faen, du helt, så jævlig deilig gjengen, liksom. Så du bare sånn, ja, liksom, du ganske du, forholdsvis digg til å gå med en sånn kjole liksom, eller sånn du er liksom bra halvtrent liksom, jeg er bare sånn, bra ja, sånn der, sånn, du, mer bart enn meg jo ja, liksom, så kommer, det masse sånne ting du plukker ut derfra, så det sånn der det husker jeg, det var veldig fascinerende, det var sånn kjempehit på 2000-tallet, blant gutter å lese The Game og Og det var sånne der bevegelser, hvordan man sånn... Jeg tror det finnes en sånn sjekkeartister. Det er sjekkeartister er liksom navnet på, ja. Da. Ja, men jeg snakker av med flere som de sier det hjelper dem, liksom. Mm, det sjukt. Kult så mye mer etter det. Men vi snakker faktisk om... Eller kan du avslutte det da? Har du solgt din dama din på Swingers, da? Har du prøvd? Nei, altså, jeg likte for sjalu type, ja. Til jeg liksom kunne se noen liksom herre på overkoden. Altså, det bare, jeg hadde jeg ikke fått ut av minnet, liksom. Så det der... Ja. Heldigvis ikke noe for meg. Men det morsomt, for vi driver sånn, det veldig sånn der, jeg føler at det en sånn 40-50 års greie. Altså forhold som drittlei hverandre, de begynner å swinge og liksom dele koner og få et action og sånt. Da er det slutt, tenker jeg, så fort man begynner altså, der. For meg ville det bare ødelagt hele meg. Litt sånn så tilbake til det der med å ta liksom Viagra. Bare sånn, hvis swingers blir den nye spennende seksuelle høyderen din, så er det sånn, og skal ligge med dama helgen etter, så er det sånn dritkjedelig. Hvis du synes swinging fryktelig gøy da. Ja. Men det visst nok som koden for swinging da, liksom så på en måte du ser som basketballsko eller sånn der, det ikke sånn der, hva heter sånn der sko som du henger i? Kaster over? Ja, over, der hvor du ser litt narkotika og sånn. Det sånn der... Hva det derfor du kaster sko over? Ja, jeg tror det sånn gammel greie, liksom at her selger de et eller annet, så på en måte så kaster du sko over strømlinjer, sånn, eller telefonlinjer. Du sitter sett i USA og sånn. Ja. Det sånn der visst nok, hvis du har en ananaslampe,
i vinduet, så du swingers. Jo, det sånn. Så på det signalet her, vi swingers. Butikken har en ananaslampe. Her det actually det samme gjelder med sånne der flamingoer. Ja, det? Det også swingers signal? Ja, ja. Det? Ja, altså på, jeg husker jo, ja, det har jeg sett rundt omkring. Hvis du, veldig merke det. Hvis du... Vi og Gjølle var på et forspill hvor det var masse flamingo rundt omkring. Jeg vet ikke om det var egentlig for pynten sin skyld, eller om det var for... Det var ananaser også. Og ananaser. Men flamingo må jo være et annet signal, eller? Jeg tror det ananaser også flamingo. Jeg har hørt at det både og, ja. Liksom begge deler. Ja, kanskje det litt forskjellig. Kanskje det sånn flamingo noe drøyere enn at det Kanskje de har sånn sex dungeon. De har liksom... Så 50 Shades-greier. Ja. Jeg så 50 Shades of Grey her om dagen. Ser? Jeg så den. Ser? Ser, ja. Ja, seriøst. Fordi vi ja, ser, altså, bror, hva faen? Ja, men vi har jo tenkt å skaffe oss sex-dungeon her nå, fordi vi har startet på et sånt botsystem, hvor du ikke rydder opp, så må du betale 50 kroner til en felles konto. Mm-hmm. Og, eller jeg har tenkt i hvert fall, at vi skal bruke det på sex-dungeon, de pengene vi har for å se den felles kontoen, da. Det litt for flotte tak og stukaturer på Frogner til å kjøre opp en sex. Jeg tror det. Jeg husker her, da. Ja, men det plass til galge og sånn der... galge? Galge har du jo sånn der kryss og sånn, korsfeste damen og sånn. Ja, det du gitt på. Snorre ja. En fin fyr, altså. Man har noe mørke seksuelle... Det kommer litt fram med visken her nå. Ja, ja. Den fyren der kommer ikke til å roe seg ned før han 42, og så tar han 2 år pause, og så han på han igjen. Ja, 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 for jeg får barnet 40. Men jeg tenker, jo, for å svare på det også, jeg tenker barnet rundt 30, ass. Det gir ikke så mye at jeg sier det nå, men jeg svarte ikke på det i hvert fall. Men, et spørsmål jeg vil ha svar på, det jo, hvis jeg avretter nå, sorry, men et spørsmål jeg vil ha svar på, det jo om det finnes morsomme damer. For det diskuterte vi da, det var altså på lista da, om det finnes morsomme damer. Vi bare diskuterer sånn, ja, damer versus menn og... Lande vel litt på at det subjektivt, fordi hvis du det var mye diskusjoner, men... Litt hvilken målgruppe man i. Vi har jo 90% unge gutter som ser på. Ja. Og da det jo selvfølgelig gutter synes jo at vi morsomme, fordi de ser jo på det her og kanskje har samme humor. Ja. Ja. Men vi snakker altså motivasjonen til det å prøve å være morsom, og det når du skal prøve å ut og jakte damer, da, som det i The Game, så det mye motivasjon for gutter. Ta for eksempel meg da, ja. En klassisk sekser, syver på en god dag når jeg har en bra hårda og får skjeve meg og kle meg greit. Nice. Da drakk ikke utseendet mitt nå. Altså, det ikke med på... Ja, men du inne på et punkt der, så jeg vil ikke snakke om det. Jeg ville såkt deg opp til en 8,5-9 på en god dag, altså, men det, nå smisker jeg litt med hosten her, men... Tenk de gutta som ordentlig kjekke da, Channing Tatum og sånn liksom. Ja, ok, de er 10 da, men oppi der 9 ja. Til, liksom. Men altså, det jo sånn, jeg tror humor sånn evolusjonær sånn, greie som menn har for at, ja, nettopp, at du kan, med god humor, så kan liksom selv på en måte de sånn 4-5-er, 6-er mannfolka, dra jævlig bra damer. Humor drar damer så sinnssykt bra. Det nettopp det, det tror jeg også en veldig stor drivkraft til mange om å bli rett, hvis de prøver å bli morsomme rett og slett, for at det egentlig en slags måte å få oppmerksomheten fra damer da, eller folk generelt da, men også damer. Og med unntak av Herman Flesvik, hvor mange grisesjekke lettiske folk vet om liksom. Mm. Ja, hvor mange faktisk dritkjekke gutter er jævlig morsomme? For de har ikke hatt noen motivasjon til å prøve å bli morsomme. Ja, nettopp det, men det er sånn, altså, det er sånn vi snakket om sånn en gang i podden, at en stand-up-komiker kan ikke være for pen. For det må liksom være litt sånn midt på treet, og så de kan liksom være litt selvironiske og sånt også, for liksom en litt for pen mann kan ikke klage på så jævla mye. Og da må de være så selvironiske, og jeg så pen at jeg får ikke burt, jeg er så pen. Ikke sant? Bare sånn, du ikke noe morsom. Det sånn der, det var noe sannhet i dag liksom. Ja, så på en måte, du kan ikke være superpen og jævlig morsom. Som stand-upper. Det noe veldig få eksempel. Litt kleint nesten. Ja, det gjør det. Måte, du har for mange fordeler, gjør noe annet liksom. Gå i finans. Det er en feit gris, egentlig. Ja. Det. Men så jo mange svære damer i underholdning også da. Ja, men svære? Ja, du har jo blant annet. Her kan vi ramse opp. Ja, hvor mange svære damer i underholdning har vi i Norge, Oskar? Nei, altså hvis man... Top of mind? Nå har jo ikke jeg hatt de på badevekta da, men nei da. Men vi har jo... Nei, vet du hva. Vi har jo Linn Skåber er jo liksom... Er hun svær? Ikke... Nei, men... Nei, altså sånn i følgerskar og sånn da. Åja, selvfølgelig.
Tror vi skal gå på volym. Rein kjøtt, kilo, kjøttvekt liksom. Liksom. Nei, I, men I følgerskala så det jo altså Linn Skåber, gamle sjefen til nei, gamle kjæresten han nei jo, hun Sigrid Bonde Tusvik. Ja, ja. Og hun Lisa Tønne. Hun har podcast med Lisa Tønne. Ja. Så det jo mange store egentlig komikere damer ja, I Norge da. Nei, det jo ikke mange, men det jo mange som på en måte lever av, av komikere eller være underholder og sånt da. Ja. Men Det mange flere menn egentlig? Det vet ikke jeg. Jeg har ikke jeg tror det sånn type I og med at menn syns jo ikke det spesielt altså hvis du skal ha møte en kul morsom dame, det gøy. Men vi syns ikke det attraktivt. Det ikke sånn der jeg elsker hun dama, hun så jævla morsom. Ja, jeg tror det altså, sånn der, veldig viktig. Jeg forelska, hun så morsom. Altså. Ja, det hun får meg til å le hele tida. Det helt konge. Ja, sånn der, vi syns jo ikke det på en måte det kan være noen syns det kult liksom, å ha en morsom dame som litt frekk eller sier gøye ting, men de fleste tar jo ikke det som en sånn pluss. Ja, det tror jeg sånn der det jo sånn, kvinner kan synes både menn og kvinner veldig morsomme, men jeg tror menn veldig picky på, liksom, hvis det noen morsomme kvinner, så det sånn, da det disse og disse innenfor disse tingene. Ja. Det tror jeg også det tror jeg veldig klu her. Altså, om det finnes noen morsomme damer, jeg tror det greia at menn ønsker I større grad å være morsomme, og de liker jenter som synes at de selv morsomme, altså at gutter morsomme. Og det ikke nødvendigvis at gutter har preferanse på at jenter skal være morsomme. Og så det I tillegg det at vi har helt forskjellige interesser eller humor. Det tror jeg også. Og du nevnte det litt innledningsvis her, men altså, hvis for eksempel jeg og Oskar tror at selv at vi morsomme på podcasten her, og at det her god underholdning, og at vi morsomme, men så det liksom 90% av de som hører på gutter. Mm. Og det sånn, hvis vi hadde hatt lik humor, så hadde vi jo åpenbart, da hadde det vært 50-50 da. Ja. Så det liksom, hvordan skal egentlig vi klare å vurdere hvem som har god humor og ikke, når vi liksom har helt forskjellige typer humor? Fra damer, eller ikke helt forskjellig, men jeg har hatt en jævlig morsom gjest. Hun heter Elin Ørja Sæter. Ja, hun hadde faktisk som... Hun jævlig... Altså, hun sier jo jævlig... Hun ganske drøy, egentlig. Og hun, hun sa veldig mye ting om kvinner og liksom sånn type... Hvordan ting da. Og det var sånn... Hun var så befriende, lite politisk korrekt og bare sånn der... Det synes jeg var jævlig morsomt. Og det så få av kvinner som på en måte tør... Jogga blanke faen bare. Ja, så på en måte gå den veien der og bare sånn der, vet du hva, og vi bare sånn der, vi snakker om selvopptatte kvinner og som tar seg nære ting. Altså, bare, hun liksom, jævlig morsom. Så hun synes jeg morsom. Du, hun dritmorsom, Elin Ørasæter. Hun var også tidligere programleder på Luksusfellen. Og jeg var hjemme hos hun en gang, og hun måtte ringe ambulansen, fordi at jeg hadde spist noe for sær carbonero-saus og alt mulig rart. Og jeg bare bada helt, altså, jeg ble ikke trynet og de... De ble oppriktig beskyvret for meg, og det her var et salgsmøte gjennom jobben jeg hadde før jeg jobbet her. Da. Ja. Så hun kjenner jeg, faktisk. Jeg hadde som foredragsholder på, jeg gikk på skolen. Ja. Det var en veldig, veldig kort periode før jeg droppet ut her, men da husker jeg hun var jævlig funny som foredragsholder. Ja, ja, hun gutta digger henne. Men det sånn der, gutter synes jo ikke liksom, at morsomme damer, Det liksom ikke sånn ting vi leter etter. Jeg tror vi bare ser etter fruktbarhet, utseende, kropp. Liksom de der, ja, men det så egentlig på en måte. Det første ting vi ser på sånne her. Fødepatter. Og så bare, jeg kan jo være mor til barna mine. På en måte, jeg tror ikke vi ser så veldig mye på sånn der potensiell næging, eller om de morsomme, eller på en måte hvordan ting spiller. Det sånn, det det vi ser. Og på en måte at det ikke liksom et eller annet sånn, at det ikke psykos. Det på en måte også en sånn sjekk. Den glemmer vi litt innimellom da. Tror jeg sånn der, at du tar ikke psykosjekken tidlig nok, og så blir du forelsket, og så bare, faen, fuck it. Ja, det går sikkert bra. Ja, ja, og så finner du bare I det. Så en bra psykosjekk sånn der, kommer hun her til å brøle til meg på fødestuen? Åh, det en bra sjekk, Se, du får deg bare sånn, kommer hun her til å klikke I vinkel? For det sånn, enten det sånn der at, nei, hold meg I hånda, og bare, vi må jobbe oss gjennom det her sammen. Ok, så pust, kom igjen, skyv, få ut en unge nå. Eller så klikker... Det enten den dama, eller så det den andre som sånn Dra til helvete ut og kjøp meg for meg jævla kviklers, jævla kukkue, det jævla dritt Hater deg, kom ut, jeg skal lage en unge her, ikke sant? Folk har nok inntrykk av at jeg drikker med en svamp Ja Men det som da, når jeg først drikker, så det sånn Ja, ok, da har vi en kontorepisode Og så har vi kanskje en YouTube-video, sånn som I går da Nei, I overgår, når jeg levde en dag I livet som Andrew Tate, da drakk jeg litt Eller da drakk jeg en del Da var det en podcast-episode, det var en svær YouTube-video Da hadde vi typisk filmet Kjessen Liksom 2, 3, 4, 5, 16 episoder ja. Og da Det jo så mye innhold Hvor jeg full
Og da det sånn, ja, det spres utover flere uker og måneder da, og da det sånn, ja, han har vært full nå i liksom spredt utover kanaler og Instagram-innlegger blir det jo av de forskjellige YouTube-videoene og podcastene og TikTok og ja. Da det sånn, folk tenker så, jøss, han har jævlig mye drita, men så var det egentlig bare at det var en dag drita. Ja. For jeg prøver jo å trene og, som jeg sa, fastere en dag og så jeg lever egentlig ganske sunt, vil jeg si da. Du burde kjøre høyt på at det som du har, du har et fast forhold. Jeg skal snart ha unger. Jeg ganske jordnær, men jeg tjener jævlig mye penger. Ja. Det kan folk like. Det sånn, da kan du gjøre hva du vil ved siden av. Både om du drikker deg fullt to ganger i uka, det driter folk i. For du har liksom de gode verdiene i bunnen. Ja. Ja, du kan lage familie og ha sammen med barndomskjæresten. Folk elsker det greiene der. Han kan prøve å jeg er faktisk sammen med barndomskjæresten, ja. Det ja. Kan jeg. Ja, bruke mer, ja. Ja, det må du bruke. Du kan ikke gå og snorre, du kan ikke bruke det til noe sånn, jeg har pult 99 damer. Ja, det så Dagsrevyen synes ikke det så fett, bare sånn, ja, vi har Oskar Westerlin, der har gode, gamle, liksom, sånn, kristelige verdier, og liksom, og sammen med barndomskjæresten, og skal lage familie, og tjene masse penger, og så skal de flytte ut på bygda, og lage en liten bondegård, og drifte seg selv. Jeg føler Oskar må gjerne prøve å fronte de gode verdiene, Ja. Men jeg tror de onde hensiktene kommer til å skinne igjennom på et eller annet tidspunkt, eller ganske fort. Det en god match sånn sett da, ja. At det liksom veldig opposite. Ja, det sant. Jeg har ganske onde hensikter i front, og så har jeg gode intensjoner bak. I bånd, og jeg motsatt bond, liksom. Ja. Det litt motsatt sånn. Hva skjedde med karakteren din da? Greide du ikke å kapitalisere på den? Nei, eller jeg hadde ikke samvittighet overfor meg selv omtrent til å gjøre det, for det altså... Den der dratetryne kaksehumoren fra barcode-greia, det var egentlig aldri min greie. Det hele tatt, jeg jo fra vokset på bondelandet, jeg odelskutt, og så langt ifra den jeg egentlig det hele tatt, da, så var jeg bare karakteren ramlet inn i, litt sånn med uheld egentlig, i det jeg kjøpte de tre viskeflaskene. For pappa faktisk, de jeg snakket om i sted. Det var da det skjedde, og så gikk den relativt viral, den TikTok-en da. Ja. Og det var liksom der det startet, så var det bare ramlet det på seg, og så la jeg ut noen videoer. Gang iblant, men det ikke min type humor engang, så det liksom... Nei, det gikk jo jævlig bra. Ja, det gjorde det, men ja. Kanskje jeg egentlig må spille mer på det, sånn, nei, jeg prøver å få Snorre et fast forhold nå, og det synd å se han her på uveie. Vi må roe ned hingsten, på en måte. Ja. Han går inn i en viktig fase her. Jeg må få kristna Snorre. Ja. Jeg har et litt morsomt konsept. Jeg finner roen med Snorre. Det kunne gjort. Hva er det? Vi finner roen. Nei, det sånn her, da, det noen som følger meg, og så jeg egentlig på byen hele tiden. Eller etter alt sånn. Nei, jeg har ikke helt tenkt igjennom det. Ja, det var en interessant idé. Hva med hesteviskeren? Så det, og hesteviskeren er den dama som greier å viske til hingsten her, liksom på at hun... Ja. Jeg kan ta deg med, jeg kan lage familie med meg, og jeg kan gi deg alt du vil ha. Hesteviskeren. Kan du bare ro deg? Hesteviskeren. Ro i hingsten. Byhingsten. Hvem tar hingsten, liksom? Jeg fikk litt nikosjokk, ja, nesten, men faen hvor sterk den snusen. Sånn dere. Grad nummer 4. Jeg vil påstå at jeg har drukket mer enn dere her. Det kan stemme det, altså. Ja. Men det er bra, det. Ja, gamlingen har tatt pole position her. Men apropos forbildet, Oskar, er du redd for å bli cancelled? Du har kødda mye med det. Nå er jeg kanskje litt mer enn jeg var. Jeg føler at nå er det som minefelt med hva man sier. Jeg liker å kødde med alt sammen da. Ja, ja. Og jeg er veldig trygg på det med at jeg vet at jeg har ikke noen onde intensjoner. Jeg misliker jo ikke noen. Altså sånn, ja. Uansett. Ja. Så jeg, det er jeg veldig trygg på da. Men jeg er veldig redd for å bli mistolket. Og da er det jo... Da kan man miste så mye da. Miste så mye muligheter, samarbeidspartnere, gjester. Money. Og penger. Money. Altså, hvis jeg har lyst til å tjene neste år, da har jeg lyst til å tjene 20-30 mil, liksom. Og da kan jeg ikke være cancela, fordi DNB-sjefen, han ser på den skitten der. Mm. Ok, du må huske, se litt frem i kula nå, eller inn i kula. Spåkula, ikke sant? Så vil du heller på en måte ha safe deg inn til 30 mil? På en måte liksom å korrigere deg selv, og på en måte gått på akkord med deg selv og dine egne meninger. Eller vil du sitte der med 10-15 mil og bare kicka ass hele veien? Det er et godt spørsmål. Og bare så på en måte, fy faen, det ingen skal fortelle meg hva jeg skal si eller hva jeg skal gjøre, og jeg sitter der med 15 mil, jeg kunne ha 30, men helvete heller.
Men det var verdt det. Jeg føler fortsatt folk sier sånn nå at ok, han nå må han roe seg ned, han for edgy, han for disgusting for Jeg tror ikke du jeg kan ikke se på at du nærheten der engang. For du jeg synes du kjempejorden her. Ja, jo, hvis du sjekker Jodel og sjekker kommentarfelt i noen du der inne og sjekker? Jeg har vært der inne for Nei, det må du finne på å gjøre. Jeg har vist noen av gjestene som har vært der. For jeg prøver å gjøre liksom background check på folk og liksom gjøre litt research og sånn. Og gå inn på Jodel, sladrebørsen, ja. og jeg har vist dem hvordan du kan søke opp enkelte navn og liksom hvordan de gjør det der. Da. Ja. Og det noen som har kommet tilbake og bare, fy faen, du skulle aldri vist meg hvordan du søker opp riktig børs der. Altså. Fordi de, ja, det ikke alle du, som har like Har du sjekket Jodel? Ja, jeg har vært borte i Jodel, men når jeg kjeder meg på bygda, så har jeg tatt opp Jodel for å se liksom, hva som skjer i Jodel i den bygda. Men i Oslo så blir det så mye at det var sånn der... Vil du høre hva de sier om det? Jeg er vel ikke på Jodel. Eller hvordan, for det er sånn menneskenopplegg. Ja. Så du kan det. Søke opp meg. Ja, ja, altså, det jo dødske. Jeg jo Jeg har ingenting. På en måte, alt av fuck-ups jeg har gjort i 20-årene. Så det sånn der Hva syns du om Wolfgang Wee? Ja, fett. Her er det mye, altså. Norsk Joe Rogan wannabe. Ja. Jeg hater Joe Rogan. Ikke meg, han hater Joe Rogan. Jeg hørte på en episode. Han sitter bare og jatter med. Prøver å få gjesten til å snakke negativt om Pride. Ekstremt oppskrytt. Ingen stor fan. Nei. Det er ikke meningen å dra. Er det bare negative tilbakemeldinger på? Det er faen meg noe syk. Men Jodel og TikTok er ganske brutale kommentarfelt, altså. De er grusomme. Her er den jeg liker for deg. Med riktig gjest liker jeg podden. Kult format. Synd han tar inn så mange folk som prater, som sprer desinformasjon. Professoren fra UiA snakket Glenn Disen snakket om Russland og spredde løgner i 2 timer, for eksempel. Ja, ja. De er mentale, altså. Man kan ikke. Skal vi se hva de sier om meg, da. Jesus. Hva søker du bare opp, liksom, Vestlin? Jesus, det er mye nasty her, ass. Christ sakes. Follestad som Follestad som insisterte på å få Vestlin sparka. Det er liksom topp-threaden, da. Og ja, så på en måte nå er det Det er innlegget, liksom, på en måte. VG-konspirasjon, liksom. Ja, det blir jo det, da. Og så har folk kommentert. Skjønner han godt, i så fall. Han har 40 upvotes og 40 likes, liksom. Skjønner han godt. Hvorfor tror du det? Fortell mer. Det er fortere å ta sånne ting personlig, er det ikke det? Altså, hvis du... Det er ikke rart du tar det personlig når folk hater deg og de har 40 upvotes. Det er vanskelig. Oscar Westerlin er en gris. Sadistisk svin, som jeg liker å kalle den på Jodel, da. Og masse upvotes. Jeg spør jo mest kvalme der. Westerlin sa jo på den at han fikk sparken. De er liksom... Jeg har hørt han har sagt det selv. De skal liksom ha tyngde og sånn. Ja, jeg pleier å si, du vet, det er stygg sak, vet du. Det er ved Oscar og sportsklubben. Det er stygg sak, det har sagt med folk. Og de bare, ja, hva skjedde egentlig? Jeg bare, ja, det er litt sånn. Har du hørt om Hulsker? Det var Hulsker og Westerlin hånd i hånd. Ja, Oscar Westerlin er tragisk. Har du hørt om sluttpakka til Westerlin? Fy faen, kvalm, ass. Faen meg DNB til som fallskjerm, vet du. Ja, ja. 10 mil ut av øyet. Hva er kjappeste måten å bli cancelled noen dags? Det var ikke det spørsmålet vi skulle diskutere. Det var også det. Kjappeste måten å gjøre det på er å disse transmiljøet, tror jeg. Bare kjøre en sånn, gå inn i transdebatten med en ganske skjev, dårlig inngangsvinkel. Tror du ikke rasisme får avsluttet fortere? Jo, faktisk. Ja. Ja. Jeg tror vi snakker på en måte pedofili. Pedofili er bad, ja. Etter vi går rett på nå, skal jeg fortelle om en medieprofil som gikk ut. Altså, han ble borte sånn på pedofili. Gikk ut som pedofil? Åpnet, gikk ut nei, det, skapet, nei, nei, liksom. Nei, denne TV-kanalen fjernet han fra TV-sendingene sånn. Og det var rett før, på en måte, liksom, Twitter, Instagram, alt det greiene her var kjempesving. Så det var liksom ikke, det var sånn, han har ikke sett på TV på drit lenge. Så kanskje ikke Jonas, men faen er det han prater om, liksom, når vi finnes hvem det var. Men alle i mediebransjen vet hva det er, sånt, og det er ikke vits å surre mer i det. Men sånn, pedofili, per definisjon, er liksom den her der. Den er, så rasisme. Den er på topp, ja. Den er galt der, liksom. Ja, og så rasisme. Jeg tror du har rett på rasisme, da er du ferdig. Ja, rasisme, men Pride er veldig sånn... Transbevegelsen, så da kan du... Da er det mye sånn, da får du mye aktivisme mot deg, da. Sånn på Twitter og... Ja.
og mye kjør og TikTok og sånt. Så den ganske sånn der, men der kan du også på en måte back, altså. Men ja, det også Me Too etter det, eller sånn der jente. Nei, jeg tror folk fedt opp, men jeg tror ikke sånn, ja, da må du ha gjort noe sånn der, for definisjonen på Me Too at hvis du har makt over, hvis du sjef, mannlig sjef, ja. Og kvinnelig undershotter da, i businessen, ja. Og så utnytter du noen av de fordi du har et maktforhold i forhold til de som under deg, så det en MeToo-sak. Men vi bruker jo MeToo nå på sånn der, hvis jeg slenger dritt en dame på byen, ja, ah, det så jævla MeToo-opplegget hans der, ikke sant? Det jo ikke, det jo ikke MeToo det, det bare en drittsekk, ikke sant? Det litt mer sånn gjøllig gjør med våre askehjelper, egentlig. Ja, så hvis, man, hvis, man, er på, hvis man er på nivå, så skal, man, skal det ikke være MeToo-sak. Hvis liksom, du er en medieskjapp og liksom en fyr der som på en måte er journalist og en dame som er journalist, og så slenger han dritt til henne, eller... gjør noe sånn på det uforlempende så skal ikke det være MeToo-sak. Sånt på en måte greit, men når Gjølle prøver å liksom betale vaskehjelpa i, å, jeg har ikke penger men jeg kan jo pulle dritten ut av det. Det er liksom men vi har en sovesofa. Han sier det mer sånn, altså sånn du må tenke deg litt Tedde da. Jeg har ikke penger, men jeg har en sovesofa. Ja, for det, er det drøyt å si er det en MeToo-sak? Det bare desperat forsøk på å få for sånn. MeToo på en måte, det åpner seg opp en mulighet for, det kommer fra filmbransjen her. Så hvis du filmprodusent og jeg en ung, dyktig skuespiller på 19 år, så sier du sånn, hvis du skal ha en rolle i filmen her, så er det bare å sette seg på knærne og gjøre jobben, liksom. Og da får jeg en kjempeopportunity. Jeg kommer inn i filmen din, så på en måte du og med mestregissøren der. Jeg kommer til å bli Hollywood-stjerne, bare å suge en kuk. Og jeg får lov til å suge en kuk. Selvfølgelig suger jeg den kuken, og det digg å suge en kuk. Det så det sånn der, det vinn-vinn-vinn, men så vaskehjelpen så får sove på sofaen din, og liksom, så på en måte du blir liksom humpa og snorre, liksom, i stedet for å få lønn. Jeg ser ikke sånn store gevinsten. Du får ikke karriere-opportunity av det. Så jeg vil ikke kalle det MeToo, jeg vil bare kalle det sånn ganske stygg trakassering. Og du får vel egentlig det motsatte, altså sånn, det å være på Snorres liste er jo... Snorres liste? Ikke min, nå snakker vi om Gjølle her. Snorres liste? Vi snakker om Gjølle, ikke min liste, den er skyldig. Kan dere lage en sånn Schindlers liste, bare Snorres liste, med fiolinmusikken og... Det skal redde de som er på lista. Eller hvordan er Schindlers? Jeg har ikke sett den filmen, ja. Nei. Jo, den er jo... Ja, det hater å se film. Hva skal jeg se? Hater å se film? Schindlers liste er jo mest sinnssyk, men den er gammel da. Jeg skjønner at det... Men altså, Schindlers liste er jo The Peace fra 1994. Ja, jeg tror ikke på Holocaust og sånn, så det er... Nei, jo... Det er der! Sommer du cancelled? Vet du hva? Jeg tror på... Vi setter den foran pedofili, Holocaust, setter jeg under rasisme. Jeg skal faktisk over rasisme. For jeg tror på at rasisme er sånn der... Man vet liksom en person... Hvis du sier noe rasistisk da, så på et sånt der, så bare, fy faen, det var en rasistisk sikkert ting, men vi vet alle at Oskar Westlin er ikke rasist. Ja, sånn. Alle vet det, for vi kjenner det så godt gjennom sånn 1000 timer på YouTube og podcast, så vi vet jo ikke er rasist, men du sa noe rasistisk. Ja. Men hvis du bare sier sånn, ja, men er det ikke mye sånn huller i de her historiene med Holocaust og der jøde, altså, hvor mange jøde var det egentlig døde og sånt? Jeg er litt usikker på liksom... Det er noe som ikke stemmer, det er ikke noe som stemmer helt her. Egentlig. Altså bare, det er så jævlig mye som ikke, jeg får det ikke til å gå opp da. Så hvis du holder, da har du kjørt. Begynner der. Da er du sånn Holocaust-fornekter. Da er det bare sånn der, da er du ferdig. Bare så det jeg har sagt, noen bare anti-cancel her. Jeg tror det finnes Holocaust, det er forferdelig tragedie. Men. Det er mye, det er mye støtte fingeren på, er det ikke det? Men det er noen hull i historien her. Nei, sånn, jeg har aldri vært på Holocaust. Sjekk den YouTube-videoen her, for de forklarer mye bedre enn meg. Ja. Jeg bare legger en link i beskrivelsen. Så bare får folk bare gjøre seg på sin egen mening. Altså. Jeg har ikke så sterke meninger om det. Den er 20 minutter lang, sjekk minutt 4.21 og 17.30. Altså sånn. Men det var en wow-moment for deg, altså. Men en diskusjon vi hadde i går, nei, var det, jo, jeg husker ikke helt når det var, jeg var på tirsdag eller noe med Rignes Ronny, det er sånn, hvis du har en sånn ekstremt kontroversiell person på podcasten, du er jo podcast-host selv, hvis du har en kjempekontroversiell person på podcasten, liksom, hva slags rolle tar man da? Skal du liksom angripe den som er på besøk, eller skal du få frem liksom meningene? Nei, dritvanskelig. Vet du hvem Steigan er? Paul Steigan? Er du kjent med nettstedet Steigan.no? Nei. Det er et alternativt nettsted da. Du har liksom på en måte Dokument.no, Reset, det har du hørt opp sikkert. Ja, ja. Og Steigan, altså Steigan er sånn gammel kommunist, mens Reset og Dokument er mer på høyre, sånn
liksom ekstrem høyre da, mener noen, og så det noen som på en måte steiger ned på andre siden, men så mener de her liksom, ytterpunktene mye av det samme da. Og steiger ned sånn ekstremt mot sånn, hele den koronaperioden og på en måte krigen i Ukraina, altså veldig mye sånn ting, og det sånn, når jeg hadde han inne, det var sånn der, bare at jeg hadde han inne som gjest, var sånn der, da var liksom folk ferdig med podcasten. Nei, det noe norsk slutt å høre på, nå gidder jeg ikke mer. Og så gjorde jeg gjorde en helt streit jobb, jeg var sånn, jeg synes det, jeg kan jo ikke så mye om politikk, jeg kan litt om politikk, jeg har lært litt mer om podcasten, det ikke nok det, liksom, på en måte, han en fyr som har liksom, 70 år gammel, og har liksom vært gjennom mange faser med sånn kommunisme, og reist i Kina, og vært liksom involvert i parti, laget egne politiske partier, en sånn fyr som har tyngde, og en verdensforståelse som jeg ikke kan nærheten av, men jeg synes det bare interessant å bare snakke med smartere folk i meg selv da, så hvordan skal jeg liksom, og da forventer folk at jeg skal sette han på plass, ikke sant? For at jeg skal arrestere og komme kritiske spørsmål, men han liksom både smartere enn meg, har lengre erfaring, og på en måte, men en kontroversiell person, og da det sånn på en måte, jeg har bare lyst til å jeg synes det på en måte å liksom få besøk av folk som det kontroversielle, som har en livshistorie, og som jeg kan lære å få synspunktene til. Og så var det sånn, og det var sånn familiemedlemmer var sånn, ok, hva har du tenkt egentlig med å invitere han på podden og sånt? Jeg bare sånn, ja, for det sånn, hvis du får en sånn type gjest på podden, så det sånn, da forventer kanskje folk at du skal ta han. Ja, det gjør du jo, men jeg vil ha gått takk for... Og jeg er jo ikke sånn fyr. Jeg ville tatt den rollen av at man skal gjøre resten sin god. Ja, altså, det gjør jeg jo alltid. Ja, og jeg vil sånn på en måte, jeg vil sånn bare sånn, jeg har lyst til å lære å få ut på en måte gjesten sine synspunkter, og uansett, hvis det har vært Kari Jakkesson da, så på en måte har jeg ikke gått inn for å drite henne ut, eller hamre løs på henne i podcasten under koronagreiene, for alle gjorde det, ikke sant? Ja. Liksom, men hva er det du faktisk mener? Hva er det som, hva får høre hele resonemanget ditt på disse tingene? Ja. Så på en måte, jeg er ikke en Fredrik Solvang som bare sånn, borre blikket der, bare sånn, ja, men, og greier å finne de gode spørsmålene, og så journalistisk vinkler. Jeg er mer sånn der, ok, men jeg har bare lyst til å høre hva du mener, og det som min inngang da. Nei, jeg prøver først og fremst å gjøre meg selv god, og så gjesten god, og så trekke ned snorre. Det er min jobb som vert her. Ja, det er det jeg gjør uke inn, uke ut. Egentlig bare dra alle ned. Ja, bortsett fra meg selv. Altså, bygg meg opp, og bare... Ja, men det er en minnefilosofi det der, altså. Ja, faren min, det er samme filosofi. Far hans for hans far. Det er bare det vi... Fuck gjesten. Ja. Meg. Tenk egen vinning. Og så bare la det stå til. Hva kan jeg gjøre for å fremstå et godt lys? Ja. Gi gjesten 100 shots øl. Ikke drikk sjel. Og ikke drikk sjel. Tenk om jeg hadde sittet med en... Jeg styrer all teknikken selv og har en gjest på besøk, så drikker gjesten seg full, og jeg sitter edru. Det ser ikke bra ut. Og det hadde vært en kvinnelig gjest. Altså nå, vi snakket liksom om å dra på rulling. Snakket vi om, eller du snakket om det. Dra på rulling, finne en lage en video på en måte ut av det. Finne noen, og så skinne dem for 10 000 kroner og sånn i fylla og sånn. Altså dere må gjøre det nå før det blir 34. Hva skulle du ha for å skinne deg helt? Altså, men jeg har jo ikke så mye hår igjen, så for meg er det jo liksom nysgjerrig på hvor ille ser det ut liksom. Hva skulle du ha for å være glatt barbert da? Jeg tror ikke jeg skulle ha hatt noe. Det er litt som sånn type 10 000 kroner sånn der, når du blir voksen, så er 10 000 kroner ikke så... Du legger deg ikke, liksom, du gjør ikke syke ting for 5 000 og 10 000 kroner lenger. 15 da? Hvis du hadde sagt sånn, hvis det hadde vært en mål og mening bak det, så kunne jeg gjort det gratis. Men jeg ber meg, liksom, hvis alle tre skulle gjort det samtidig. Ja, sånn. Så skjønner du på at liksom bare, hvis det skulle vært en eller annen så, den konteksten din da. Eller hadde du gjort det for 10K her nå liksom? For det vokser ut igjen altså der, for hvis vi får deg til å skinne nå, og det beløpet vi gir til deg, det kan du donere. Men uansett hva det beløpet blir, så blir jeg hore. Om du har gitt meg 1 million kroner, så hadde jeg blitt en hore. Og den millionen i hånda mi, jeg var sånn der, fitte for en hore jeg var ass. Jeg bare, de gutta bare, de bare lurte meg inn i studio og skjenka meg med viske, og så barberte de meg. De gutta er gode for 400 mil, og det for dem var det bare å pisse liksom uten noen penger. Og så bare så shavea meg og bare gjorde meg til nar. De bare dreit meg ut, ikke sant? Og da sitter du bare sånn, da smaker ikke den millionen så jævlig godt da. Du skjønner hva jeg mener, ikke sant? Det er sånn der, og da det er denne horefølelsen, bare sånn der. Ja, jeg ble knullet i øret, munnen, revet og penisrøret og barbert på hodet og sitter for sånn, alle sitter og ler av meg på internett. Men jeg har en mil da, men jeg har 4 mil i boliggjeld, så det har ikke så mye å si liksom. Det er 3 mil i boliggjeld da. Ja. Så fortsatt så har alle bare synes du er en idiot igjen. Hvis vi legger hypoteser til side da, hvor mye skulle du hatt nå for å skinne deg? På håret? Ja. Det hadde, glatt, sagt, liksom. Det hadde jeg sagt en sum på en måte som var non-negotiable da, som du ikke kunne betalt da. Hva da? 10 mil da.
Jølle, 10 mil. Har vi Jølle, har vi det? Har 10 mil? Ja, det for mye. For da kan jeg, da kan det gi meg en del friheter da. Ja, det, det. Hvis dere hadde hostet opp en mil, så hadde det vært vanskelig for meg, for jeg har ikke noe, jeg har ikke noe vondt egentlig skjeve meg på huet. Ja, men hvis jeg hadde kommet med en koffert med 100 000 kroner, og så hadde jeg sagt, det hadde vært blankt nei da. Her hadde du det? 100 000 kroner, da blir jeg hore. Men nei, en mil, det en skjeve artig sum. Ja. Ja, men da blir det sånn der, da spiller jeg til din pipe, ikke sant? Du gir meg 100 000, kan jeg få det, det er sånn, liksom, kan jeg skjeve på huet eller putte en liten finger inn i rumpehullet litt for 100 000? Sånn. Ja, for, ja. Ja, siden det 100 000. Ja, kom igjen. Det er jo litt, det er jo hor. Du kommer ikke til å tilgi deg selv for det. Nei, i hvert fall ikke når du 40 år gammel. Nei, jeg kan skjønne. Det derfor man drikker det, du må gjøre det når det drit, ja. Også, det er mye mer nobelt på en måte sånn. Du kan få lov til å ta en finger inn i rumpehullet mitt mens du skjever meg på huet. Gratis. Det står det respekt av, ja, det jeg vil heller gjort det enn å tatt på 100 000 kroner. Det står du virkelig ikke respekt av i hele tatt. Okay, så, for jeg har lyst til å få en... Så ja, hvis du så skjever meg nå og putter fingeren opp på, skal jeg vurdere det. Men det går... men det går igjen til det der, altså sånn, ok, så hadde du sagt, la oss si du hadde vært en annen gjest da, som har vært 20 år, og hatt suksess på TikTok, og sånn, ja, ok, 10 000, da skinner jeg meg. Da får vi en viral podcast, ja, ja. Mer annonsinntekter, vi bruker han for å få 10K, stakkaren her. Du vet jo ikke hva etterspillet blir, ikke sant? Det hore... Vi får mer vis... Jeg må pisse, boys. Men dere har blære som unger. Jeg er egentlig litt på pisseren, sier jeg. Hæ? Jeg er litt på pisseren, sier jeg. Jeg fikk ikke ut noen pisse i stedet. Sær? Jeg pisset bare ut noen skvetter, bare faen. Men det er den der veganske... Det nei, det er ikke veganske kroppen, det er biffkroppen som suger til seg det som er. Nå må vi ta noen trenings... Skal vi ta noen pull-ups? Skal vi ta og få litt pumpen? Ja. Du har jo kroppen til faen meg en spirit. Fortsatt anpustet. Ja, det var slitsomt, ass. Jeg var jobba for den siste, altså der hadde jeg gått først, så hadde jeg sikkert gitt meg på 30, 29-30, tror jeg. Ja. Seriøst? Ja, det hadde jeg. Herregud, det var kriget opp de fem siste. Ja, men du tok egentlig 37, ja. På en måte. Ja, sånn, men, det var mange av de, jeg touchet så vidt bort i hånda de, kjente jeg, så var det der jeg kysset liksom bort på push-upen dine, på hånda de da. Ja. Så de var sånn kalkulerte. Det var, men det var to, ja. Ok, nå er det virkelig ikke meningen å avbryte, men vi må avslutte litt, fordi vi har... Dere skal på Karpe-konsert. Ja, de gutta skal på Karpe-konsert, og derfor har vi noen venner som er inne som vi avtalte middag med. Så vi avtalte egentlig møte for litt siden. Men det var jævlig hyggelig her, ass. Det var en av de mest podcastete podcastene vi faktisk har, fordi de fleste er sånn her 100 shots øl, og så får man nesten ikke prate, det blir bare en challenge. Ja, det blir så mye... Det blir en YouTube-video, liksom. Ja, ja. Men her er det litt mer prat, da. Litt sånn... Litt mer om livet, substans. Ja, og fikk utfordret... Nei, nå skal jeg disse snorre igjen. Jeg gidder ikke å bare fortsette å trekke av meg. Så jeg synes du gjorde det bra, ass, mann. Det er faktisk veldig bra. Ikke sånn her over. Jeg synes det var bra. Jeg synes det var en jævlig bra gjest, ja. Snorre, kjempebra jobba i dag. Jeg må bare si, jeg berømmer deg også. Jeg synes du carryet samtalen veldig. Du var veldig mye mer stilte spørsmål. Altså sånn, var styrte samtalen mer enn vanlig gjester. Så. Ja. Men som alle gode gjester, da, så må man komme med en gave til verten. Så her har jeg hadde jo bare en av hver. Dere får slåss om det, eller enda bedre at det bare står her sånn random i bakgrunnen. Jeg bare, ja, bare kommer med ideer her. Ja, det er kult. Så jeg bare overrekker det. Det er shotglass, eller? Det er jævla god idé. Det burde jeg få inn i webshoppen med en gang. Det er det billigste ølglass du finner på merchmarkedet. Ølglass, passet perfekt. Seriøst? Og så er det kaffekopp, da. Til Snorre er borte, han drikker jo
Jeg drikker jo av samme glass som jeg drikker i Guinness. Der har dere husmerch. Tusen I ny leilighet og greier. Vi trengte faktisk Det fra din webshop? Det fra webshopen ut, så der får vi reklame for det også. Ok, ok, Wolfgang B. webshop. Boys, ja. Hvis dere har lyst på noe feite ølglass, dere skjønner at vi trenger det. Hvis dere også trenger noen ølglass, sjekk ut wolfgangv.com. Wolfgangvuncut.no .no. Ja. Rørte mannen. Det gjevt. Det jævlig glad å ha deg her. Tusen takk. I like måte, det en ære å bli invitert til Norges største podcast. Det jo... Ja, nå det Norges tredje største eller noe, fordi vi har ikke pumpet ut på noen uker. Men nå... Ja, ja. Are we back in the game? Det det, det det. Kontoret. Let's go, boys. Oh, nice. Yeah.